Dere dobbel. Det er ikke godt. Jeg gjorde giftesaken at det ble saken skjer noe. Uttaket til Østerrike til bitte nå. Så kan vise deg ok, men da finner vi ut det. Da kan man ta det Måten det der var. Ja. Sant? Når skal du inn? Jeg skal ikke helt på slutten. Nei, jeg skal ikke løpe av kvart på 5, liksom. Ja, men da Så da kan vi ta tester det. vi tester det i en annen pause. Fantastisk. Så skal jeg legge det over på USB nå, og så kan vi putte det inn. Ja, Kjempefin. Margit heter jeg. det er folk. Hyggelig. Har du ligger noen presentasjoner inne nå, eller? Ikke, jeg har ikke fått den. Du har ikke fått den. Kanada. Det var kanskje jeg vet ikke. Sånn for litt sør. Sånn for litt sør. Skal det stå sånn? Maka Kanada. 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 Ja. For det er lettere å legge det inn der enn å ta det på denne. Ja, det er ikke noe problem det heller. For så vidt. Men det er veldig greit å ha det kanskje på en. Eventuelt at du har en USB-penn som vi bare stikker inn i.
större illo savatikja pohka i buudispuhtima saami kulttuur älahus konferenssi. Muhto alkos musta parku, että feudi värs praktikalla stiedut, mikoska hähtä ufsa tällä tää, jos se fakka tsetchillä joo. Laan tähkä tinkat, min tapsa ollis vartan erittäs. Juus tsetchillä hivstarpo, tällä just alkavalla tässä voin suoda, että fiitne hivski. Juus tapsa tulkunrustikin, tällä just alkavalla, mutta muhtimalle sikri jo viedjandan. Tällä kanalla oktavissa. Ja, fette maidoi muistutti tänne, että jusle muhtin viisis olmuskille parkkenen just alkuvalla valtuussa tahkalille lohti. Ja sivva tässä oli just sammaden hette uussa dihti, että tässä sahta tsetsiljoa ja just mitä se viehkidemissä, että parkkeeri alkuvalla tänne valtuussa. Tälle maimistööri ja puhutti parkkeensa istu paikalle ja takkalle puhutti aatnitaan. Le raavas internetta muudiedumelta. Ifaljärä muuduodi jampu, muhtimahle koitatsendan, että le raavas internetta. Ja, ko le saakadan programma. Takkal saitille muunkin kalkadan tatsia, mutta miss Inger Johanna Oskal kalkada tälle uimuhikmin, tjeppes kulttuuraparki, että tässä hui puolta. Miisille siellä laitstegi, mai magnin meinet johki tamparpu päivimeltä, no että jos siitä aiemmin puhuisi på muun viikon tamparkat, te puhtaa halta hos vähkeä ja muu takkaviitä. Ja tällä puhutaan. Okei, tällä fall, på praktikilla stiedot. Tällä vuostaskedda, kun saametikin laida kulttuur-älahuskonferenssa. Ja tällä huiillu tahti, kun naa olluga serve-konferenssi. Felten tahtja mun teedan tämän, että le maankaske livtsuhaalidan servat. Ja le tahtjan tämän, että le pere mengit, että tiedu puoli olkus pere mengit. Kalmi vältä vuhtidan, mutta muu aikumusle koitkidan, että vaikka levuestaskedda, että me laidan tämän konferenssa, kulttuuri-älahuskonferenssa, ille mengmuskedda, että me däivadit. No, että me päässä teostalla, tehallas, fagallas och ässit, ja että me päässä aina oftast meri muomi kalkadal åtskoului, jos meidän nannetten nukotsuduvun kulttuuri-älahus suorikki. Tässä läänua, että mengmus joi lebitsuvun fuomasukmi tässä makka rolla taitekis ja kulttuuras lää arvohahkami ja älahus outi täpmai min riikas. Täällä atnuvo kulttuur-älahus oasin min riikka, keltulämmus ja johtilämmus oudanämnetki älahussain. Ja saami servudas, tälle min riikkuda, että mis nu olu hui tjeppes taitera ja kulttuurbarki, ja puhtadi ja kaskusti saami taitaka ja kulttuura. Tällä nu, että ähmi saamedigiradis ja saamedigipäällis hallida, että mikä alkaa kommersialisera pohmin työji, pohmin taita ja pohmin kulladassa. Mutta mi hallia paitsidaan nannettan veilusvuoda, juusla muhtimakke hallida rahkadi hällin läipi. Tässä, että kaskusti min kulttuura ja min taitaka. Ja sami servudas le kulttuuri-älahus, takkar älahus, mas le kuksarbeverut ja mas le störa veilusvuoda, shaddet tähällämmus, älahuskeinnon saamide puhtaikis takkas ja voiti kalvuidas ja palvelussa markkani. Mutta jauskimi fette maita ei tiivostalla sistualla. Ta fertille puede kvaliteetta, ta fertille hui vuosti, että mo mi judsa dienlakka, että tämä läämaita ehtäläs pääli ja maita äärä pääli, moi mi fette valdi vuhti ja maita tiivostalla. Muus alla voitte musa hatte talli just tähkään paikki, voi teevedän paikki, kos mi päästään tahmat.
Ja, mille saakka, kun mun naamut hitan kvaliteettaa, tällä nuotti täviä, tällä ei ole huippuette. Ja min taitera ja min kulttuurparkit, tällä syödä veilusvuoda riikka täsis ja maita riikka ei kaskasatset. Mis hastalus ja lakkuesta, markan fevridi ja toutusin tahka min puktagi olkopellai saami ja olkopellai riikka. Ja tällä sivva tässä saamitikille jo kiedothallan min elätustiedotusa. Ja doppeda pohta outan, että minä tämän kulttuurielätusteko större veijulas elätusoudskoului maitai. Ja tämän olis, millä rahkadan kukkihaiki rammasjettussa, kreatiivindustrien ja tälle kolma ja i bachelli rammasjettudus ja tämä arvo lää 3 miljoonaa ruunua. Kalmille no duhtavas, kun me tehtävän, että tälle checks fitnuda ja savvamista, että programma pohta toima puudessa. Tämä projektas ersaltisle 3 valto toima. Tämä huostasle kursen, workshop ja kreatiiva prosessat. Tälle dios tänne tehdään laajidi tjekkimi, kulttuurielähus, aktiivrekun, outsparkun, saami asahussekun. Ja sista allu kalka oudanahti kulttuurielähus aktiivre jeskuudikki täsimman sillä. Nubbe oasi mentorordne ja bagadus. Vår kulttuurielähus aktiivre ja servehodjo vihteloi tiimo vehki ja bagadussa tämän täsimman aktiivre. Ja 3 tälle firmalla huksen aktiivrekaskus. Ja vastas vuoros kalke tjada huvu 3 tjekkima jäi saami asahusen ja ahte lahtsi huvu outspargu tjekkimi kasta. Mun tiedän tämän, että mä ite rekryteerama dien programmille lämmäs vähän divostallama tänne sosiaala mediapokta. Ja mun mielestä tälle puhutte, että tjaiha tämän, että tälle huitehallas parkumma saamitikille pitsen johtaja. Ja mun saattaa tatsi tänne, että vaikka tällä voisi käydä, että me tjadakin tämän programman jäi, tämä hilmängi mus käydä saavamis. No kun mulla on äsken, me meinaa, että kalka pistää unimus 3 jäi, ja tässä on på veilasvuodei serva tässä. No, että kalmi arvostella todistaa, että muomi sahtaa puhuedimus vuohki ordnet ne, että täivä ulmiljohko. Ja, mun feten maita jätkittiin, että muhtundai saami kulttuurielätus toudamärkan lähti siiparkit naana idealismen ja davia ammatlastuollu. Olu aktiivren ära barkulassin, tehe barket luonnullas elätus saikun ära elähussaikun lassin. Tästä tulee olo aktiivra jo pueri elätusparkiken la plana ja aikomus kauppi tahka hieds puktagikun. Kulttuurielähussuorikai kullet nuppikun saanikun ko tatsa aktiivra kählä huimanka serraa tassis. Misle muhtin aktiivra ja tjai saami kulttuura ära vuokikun. Ja okta outamärkä lävä piekkaan Allen Elias. Taitakin tjouvulla olo TV ja nähtä TV, tässä sikri fuomanan, että se on halpiekkaan. Ja tällä aktuaalto nasti kuin saami muutte showas. Ja miss maita jäädä outamärkä teko Niina Erdal, mille Ashbladai lohkan, että romsa kauppupirassis lämpo saamistail på kostenga outal. Saami vuohtalle vuhtukohtan pohkan. Taina vuogin aini miatte kulttuurielähus aktiivra tjai saamikulttuura viitasit. Tällä min ulmil, että en aktiivra sahte älliksiin parkun. Kulttuurielähusle maite tehallas nationaala politiikkallas ankirjassan suorikki. Kulttuurdepartemanga, elähus- ja kauppadepartemanga ja koulu- ja kieltodepartemanga oudidi miessemanus
oudihjai kulttuurialahus avaras toimaplana. Miessämaanu lohpas tollesi kulttuurialahuskonferenssa Tromsas. Mi toivu, että Sami kulttuurialahus piässä maille faarustan nationala kulttuurialahus vuoradamida. Aina mi aiku parka houtskoulu. Joo. Ja färdig maiden lohkatan, että mis teoske ära toima biu maidei. Ja min valtu aiku musle teostan, että mihali ja puolidan tilli Sami kulttuurialahus houtskoulu. Mi aiku osparkuin ära vaikkuhan kastoa me aparaattekun Sami servulas jogi kulttuurialahussa tähälläs alahuskäinnön saamide. Ja tähälläs adjo hoksas addiumi tässä mai tuoba Sami kulttuurialahus siskillä ja maiden mahtu sorgipiirrä. Ja tahtatte volkahi hoksas angirushama ja visioone. Tänne lääki Sooma, kun kulttuurialti ja innovaation Norgas maille assavalti tämän konferenssissa. Ja siinä pohti sikkeri sin saakkavuodos, muisteli hets onnega pitää saavamiskoittu. Joo. Ja teoske, mulla on äskilän, että mun halliran, että Mikaelka jäivärit. Idusodan häve, mutta ämpä häve oudskoulu. Ja tällä maitetaan, että mun aina tarpo politiikalla, että mi divastella min jollodan ordnekin. Ja tahkal mun aina, että lära Sami politiikalla sais ja jähki mistä shadda hui ääläs ja puhutte saa divastella tämän pirra. Ja savmis min politiikalla nagodi hui laa soktavuoda den där sikki kulttuuribargi ja min asahusa ja maite tätä eskurikko-organisationen tännekin. Että jähkimistä shadda puhutte pohti maite den process. Mun jähkänät mut lohpasaanittas, teosti mun illudan, servatan konferenssa. Mutta musta rohtudili nu att det ihti mun ille sais. Tällä nuote isi tällä fitnen olgorika ja teoski färte muskoikte maana. Nuote just siikalkadende muhtima färte teoski rohtuordus nuote. Tade bahabu mus baguvalikin. Mutta musta tseppese fagaparkitappe ja da läve teoski tjovoli hui tähkeli melde ja ati munjide tiedu moomiikalkadal oudskoulu. Ja vaikka molles mun alle saisot ja meidän teoske halstiin olgo nagoratikja. Että joo. Ologito ja mus teoske liike vehki rappeden oktavois ja tällä min haltahus direktöra. Läunu vuolit direktöra. Mun ei tiedä formalla titla. Mutta Magnus Wienenkolle. Ja så menar jag på den fagalaspeli chilkitikja. Ja, mutta puolispahtin ja ologito den där alkusan. Ja. Joo. Pöri Holmut, Pöri Päivi. Mun mä oon Silli Loi, mun ammalla Magnus Wineng ja joodihan ton kulttuurialahus ja täydosvuoda osava sämpikis. Ja mun mielestä saavan pikkide huudis pahtiin tähän konferenssiin. Ja det Jutsi mai valstan tarkille ja det bilden antaa sitä noutsi. Mutta tällä nego aikta chaihi joita ja chilikt tällä alkimus vältten jätni kielo. No mun jatkan tarkille. Jag fortsätter på norsk. Politisk så har man bestämt, men prioritert samisk kulturnæring. Og jeg skal fortelle litt om hvorfor vi har gjort det. Hva er bakgrunnen for at vi har valgt ut kulturnæring som noe vi skal jobbe mye med fremover. Og
i forhold til så nå kommer seansen med å bombardere dere med grafer og tall. Så hold dere fast. Vi har plukket ut 24 kommuner som vi siden 2012 eller 11-12 har jobbet med for å skape eller få et bilde av samisk område. For å se utvikling både på befolkningsutvikling, næringsutvikling, kulturutvikling. Og det området er valgt ut fra det som er Sametingets virkemidler eller virkeområde til næringsutvikling. Og det er fra Snåsa i sør, som dere ser, helt opp til, opp til Kautokeino, men helt opp til Nesseby i nord og øst. Det er ingen byer med. Det er litt for å skape et bra bilde hvor vi er. Ja, vi har derfor ikke valgt å ikke ta med for eksempel Kirkenes eller Tromsø eller Alta, hvor deler av kommunene er med i virkeområdet. Og så er det sånn at mye av det her kommer til å si i dag er også gjort av Telemarksforskning og Norut i flere anledninger. Nå blir det dobbel effekt. Både mikrofon her og der. Ok. Litt på antall arbeidsplasser i de samiske områdene. Tilbake igjen til de her 24 kommunene. Jeg skal ikke bruke så mye tid på det, men som dere ser så ligger den da figuren til venstre for dere, nærmest meg. Den viser fordelingen på offentlig og privat sektor. Og vi er ikke helt fornøyd med utviklingen når det gjelder kanskje arbeidsplassutviklingen i privat sektor. Selv om den har vært rimelig stabil, så skulle vi gjerne sett at den hadde økt litt mer. Og da er vi nødt til å gå inn og analysere hva slags bransjer som vokser, og hva som ikke vokser. Og hvor kan framtida ligge når det gjelder arbeidsplassutvikling. Den figuren til høyre for dere, den viser det samiske området sammenlignet med Finnmark, Troms og Nordland og Norge totalt sett. Så i den 10-12-årsperioden som vi har sett på her, så kan vi si at det samiske området taper litt. Mens Norge har hatt totalt sett har en arbeidsplassutvikling på pluss 14%. Finnmark pluss 10 og 8,6. Så har ikke vi hatt den samme veksten. Og da er det viktig for oss å spørre oss ja, hvor har antall arbeidsplasser blitt, eller hvor blir det færre, eller hvorfor blir det færre arbeidsplasser i vårt område? Hvorfor har ikke vi tatt del i den veksten? Ny figur. Som dere ser øverst, så er fortsatt primærnæringen den største bransjen i Sápmi. Den sysselsetter over 2000 i de her 24 kommunene. Handel går litt tilbake, og industri-bergverk har økt. Slik at industrien er nå den nest største bransjen i 2012. Ja. Primærnæringene har alltid vært viktige i de samiske områdene og har vært viktige for både samisk kultur og språk og tradisjon og samfunnsliv og bosetting, eller den desentraliserte bosettingsstrukturen. Så det er med litt bekymring at vi ser at den primærnæringen går sterkt tilbake. Som dere ser, fra 2008 til 2012 så er det blitt 250 færre sysselsatte i den bransjen. Og så blir det da siste kulepunktet der at kan kulturnæringene overta noe av den tilbakegangen vi ser i de andre bransjene som har vært viktige for oss i det samiske området. Så derfor har vi satt fokus på også kulturnæring. Dette er utviklingen som Norut Alta gjorde i 2012.
en rapport. Og den viser de har plukket ut det som kulturnæringer og sett på hvordan den utviklingen har vært fra 2002 til 2011. Og som dere ser så har det vært en veldig god utvikling fra 650 til nærmere 900 sysselsatte i de bransjene der. Kulturnæringer er ikke så lett å definere hva det er slags bransjer og hva det inkluderer. Men dere ser litt av forklaringene der til høyre. Vi er jo veldig glad for at for eksempel utøvende kunst og musikk øker fra 66 til 100 i løpet av den perioden. Også den øverste farge, lyseblå, det er interesseorganisasjoner. Det er også de her institusjonene våre, kulturinstitusjonene våre. Og TV, radio, media øker. Naturlig nok så den røde der, aviser har ikke like stor framgang som de andre. Bibliotek og museer har også hatt en positiv utvikling i denne perioden. Ja. Hvordan er så denne veksten fordelt? Det er jo mange, Sápmi er stort og mangfoldig, mangslungent område. Det varierer fra Indre Finnmark, som har mye samiske institusjoner. Der utgjør, for eksempel i Karasjok så utgjør nærmest 30% av alle sysselsatte knyttet på en eller annen måte til samiske institusjoner. Kautokeino er ca. 20% sysselsatte i ulike institusjoner. Og for, kommer litt tilbake til det med institusjoner senere, men det er klart det betyr mye. Ja. I 2014 så har Norut Alta igjen laget en rapport. Den offentliggjøres i de her dagene, i dag eller i morgen. Og der har de også sett på, det er også verdiskaping i Nord-Norge og sysselsetting. De har også sett på det her med kulturnæring. Det siste kulepunktet viser litt hva de tar inn i det som de definerer som kulturnæring. Men poenget her er at det eksempelet de har plukket ut, ca. 490 sysselsatte innenfor de bransjene, omsetter for 380 millioner. Cirka tall, selvfølgelig, anslått. Det er vanskelig å synliggjøre det, men det er det nærmeste vi kommer i dag en tallsetting av betydningen for de her kulturnæringene. Verdiskaping ca. 170 millioner, altså 380 minus dette regnestykket der, jeg skal ikke begynne å gå inn på det, men verdiskapingen på ca. 170 millioner, og i snitten 350 000 per årsverk, som er gode tall, og som absolutt går an å jobbe videre med. Litt om samiske institusjoner. Selv om ikke det er sånn kulturnæring eller kunst i seg selv, så er institusjonene viktige. De er hjørnesteinsbedrifter i mange kommuner. Og de tilfører både kompetanse og kvalitet som både det samiske samfunnet og storsamfunnet etterspør. De er kolossalt viktige for de samfunnene der de skal operere. Og så skal vi også si at de er helt tydelig sånn identitetsbyggere. De har hatt veldig stor betydning. Vi vet alle hvilken betydning de har hatt både i Kåfjord kommune, Tysfjord, Evenes, Nesseby, Tana, Porsanger. Ja, selv har de spesielt hatt viktige funksjoner. Samtidig så må vi
Samtidig må vi si at mange av de institusjonene er fortsatt i en oppbyggings-, en konsolideringsfase. Det er mye som, på mange områder, mye som gjenstår. Og det er noe som Sametinget nå kommer til å fokusere litt mer på, det er innholdet i de institusjonene. Legge litt mer i samarbeid med institusjonene, hva skal dette være i fremtiden. Tilbake til den rapporten jeg nevnte i stedet fra Norut. De konkluderer med at det er nesten 1000 arbeidsplasser direkte knyttet til samiske institusjoner i Nord-Norge. Og ja, eksempelvis dette bygget her er det selvfølgelig mange. Men da er det også utenom de kommunene vi var innom i sted. Altså både Tromsø og Alta og andre større steder har også samiske institusjoner. Og det er et betydelig tall. Disse institusjonene de skaper ringvirkninger for kulturnæringene, og kulturnæringene skaper ringvirkninger for institusjonene. Så det er vekselvirkninger mellom institusjoner og kulturnæringene og kunstnere er kjempeviktig, og det er et stort potensial for det fremover. Ja. Vi velger jo å se den økningen vi har hatt på sysselsatte for de kulturnæringene, at vi også ser at det er en sammenheng mellom Sametingets bevilgninger til kultur over de her årene. Fra i underkant av 20 millioner i 2001 til over 100 millioner i 2014. Og det er et betydelig løft, selv om vi vet at behovet og ønskene er større enn det vi klarer å innfri der. Og vi bruker ca. 37 millioner til næring. Sånn at, ja, inkludert i de 102 millionene er både direkte tilskudd til museer, teater, festivaler og sånn, og så er det søkerbaserte ordninger. Men det er i hvert fall det som kanaliseres ut. Og det er klart at det gjør at kultur og næring, eller de to, er det behov for å jobbe litt nærmere med, altså knytte dem nærmere sammen. Ja. Både for å få litt mer næring inn i kultur, og få litt mer kultur inn i næringssatsingen vår. Av og til lurer jeg på om jeg er litt over på politikkområdet her, men ok, det får nok stå sin prøve. Så oppsummert, hvorfor denne kulturnæringens satsingen fra Sametinget? Og det ene som jeg var inne på innledningsvis, de gamle næringene, primærnæringene, de reduseres, og nye næringer vokser fram. Og kulturnæringer er næringer som også er viktig for denne identiteten som jeg var inne på, og det er også næringer som ikke er store arealbrukere, og som ikke konkurrerer med det. Og som ikke gjør at vi ikke har et sånt konfliktnivå som man kunne hatt, som eksempelvis mineral, havbruk, ja, andre næringer som i større grad kan konkurrere om arealene med de tradisjonelle næringene. Og så har vi sett at kulturnæringen vokser. De vokser mye i de her kommunene som vi var inne på i sted, og de har et potensial. Vi føler at vi er litt i startfasen. Det er litt å gå på når det gjelder økonomien i kulturnæringen. Men opplevelsesindustrien vokser internasjonalt, og vi tror at det samarbeidet som kan komme mellom samisk næringsliv og kulturnæringene er noe som vi alle kan tjene på. Ja, det var det. Takk så langt.
Joo, I den gangen mange annonser. Men jo, just det, kanskje da, hvis det er spørsmål, fyr løs. Da gjør det. Opp, der yes. Understand. Joo, tällä tuottaa, että näkö säpmiitä hui tealas institutioner ja jos valtsi da gjør det er helt det min koska den kulturelle hos det är lätt nu står det på. Ja. Mutta semmoista pelaa media toppela forlag toppela är det då man tahdaan että det lohkulla alle. Mona. Mä saatan fast että vuotskautsalla, mutta nubi insaat pääs. Missä lähtee arva jäikin tässä. Mutta tahmi koska den Norut-rapporten mun juihan äsken tahmi tai baby pahtaa doppe la mun jakkan olla vihta läkär tarvitsi case kommuner. Alltså doppla kaivorna, doppla Pietno Unjarga muuttuneera, mutta anke doppelää kaivorna mai kostella mannan seesa ja vähän chiligen muu doppelää diili. Mutta hillettaa John Dolle att de har sportat loi, mutta att anke chiligen vähän laabui. Sikä makka loja makka är trend doppelää den diegetan. Dahmi koska den definierar den sami kulturelhus ja modig kulturelhus dalla är alltid valle tutkan projekta. Ja millä häälekän, mutta mielekal taas että mi satt där jo lokta tuolla ju. Mutta tällä diskussioner mi bokfärte väldigt ja tällä diskussioner mi favor och samtyckes.
Jo. Tällainen, että no mä äsken tjaihin, että missä lavalla alltså sikkert en kulturbudget ja en elhusbudget. Ja det ser doimat. No että den automatiskt den elhusbudget stoppar mig dig. Alltså sikkert etablerer stipenda. Alltså det kan stipenda alkohan stipenda. Ja doppella velus vuotta åtstake. Take aitolla hälkimintä ja manga elhus kaksi älkit. Ja tällä kiittää tai stora institutioner. No että mi kähtsellä koit kaunat velusvuota, että buokan la samma velusvuota ovdyt jets fitnoda jets gjorde. Ja det kreativ industri man min beskola många tällä åtsidasa att det hugstäcker gelpelusvuota ja fevra. Tällä mun kuulennetille ollut järjeltä, mutta kalmi jäskädän programma, mutta taas periaatteessa hukta tinga, koska den definierar må definierar sami kulttuurialaisuus. Tällä vahti skajalla. Ja jos on mun kalkea vahti, det måste bagurus och choititen samme dikki budgetta. Och då blir det också på min alatus duarione definiering ja då på vahta maita joden att det må misahta duari just jeskuudeke tuaima. Mutta nuku mulla on äsken mistä tai muisatti kalke divastalla min duaria ornega ja erinomaisesti koska on kulttuurialatus alatus suorittain että mun vuotan että pohta olo aino ja pueri rapokan automaisesti tämän konferenssapokki. No että mutta muudoi mun fette maida tjuitit että ille nu kukseere mi ta politiikalla staati ille nu kukseere. Mun tiedän että man ska okta vara muhtin laas politiikka vai ja sametikkiraade päälle sille här kun tuossa saatti meillä vai det bigge ringe. Mun fette että men musaikille päivillä lämmas nuut spagadieva siis att loppis että vasti vitte takka viite mutta mun lave jökki päivi vigga chopuli tai epasta ja tiedot noin mun orchon telefonilla. No että tälle veillä saatti sikke challalas lavagi vainui ja maite puhti teko jalmalas arvolusta tännekin. Ja tälle erinomaisesti allas kun me alkaa pohtia jo i budgetta. Ja lapsessa leijo jo. Instituutio sami asu skal dietta den goit. Jo, muustego okta väl praktikalla skajalla digga. Tälle nu bude kun mun päätände skajalla tälle mun favoritta. Tälle saddana mengusaikki. Ja tälle lähtee että lää muhtimakke tarpsan että tulko darukielä samikille. Vai pidikekon. Jos oktage no eller jos oktagilla saakkavuoro darukielas. Takkalla aips jaskalas. Okei, mi dikta den det tulko valde poddo tässä just läämuhtimammassa darukiel saakkavuoro. Ja tälle stödä illu munje teoski där beaktande sava puhdispuhtin den norsk kulturråd. Jag tror jag tar det här på norsk mens vi är igång. Alltså, det blir en stor glädje för mig att önska välkommen till Norsk kulturråd ved Per Olav Tornesgard som ska snacka om kulturråd och kulturnäring. Så det ser jag fram till. Varsågod. Ja, alle hører meg. Først begynner med å si tusen takk for den lille mikrofonen. Jeg har, ikke, Den har du. Ja. Ta den litt høyere opp. Litt høyere opp. Sånn, kanskje. Og si tusen takk for invitasjonen til å begynne med. Altså, vi ble møtt i hotelldøra i det vi kom inn i går med streng beskjed om at nå skal vi på skutertur på vidda. Og for det må jeg innrømme at jeg var litt sliten. Hadde egentlig tenkt å gå på hotellrommet og jobbe litt.
Hvis jeg hadde fått et hyggelig spørsmål om jeg hadde kunne tenke meg å kanskje litt forsiktig være med på en tur på, så er det en fare for at jeg hadde sagt at beklager, men jeg er nødt til å gå på hotellrommet og jobbe. Men henmodningen var såpass konkret og tydelig. Nå skal vi på vidda, så det var bare å bli med, følte jeg. Og det er jeg veldig glad for at jeg ikke fikk det valget, for den turen ville jeg ikke vært foruten. Det var en stor opplevelse. Så tusen takk. Interessant også å være her og få et bedre innblikk i det samiske og deres tilnærming til dette området, litt både faglig og politisk og forvaltningsmessig, for det er åpenbare likheter. Jeg skal også snakke kanskje mer. Jeg skal ikke snakke lenger enn en halvtime, men jeg har kanskje en ambisjon om å få sagt mer enn man burde ha ambisjon om å få sagt på en halvtime. Hvis du skjønte hva jeg mente med det. Det kan komme til å gå litt fort. Så gi meg et signal hvis det går for fort, så skal jeg prøve å si ting en gang til, eller kanskje skru litt ned på tempo. Så har du lovet meg å gi meg et signal når det er 3 minutter igjen, sånn at jeg får avrundet. Jeg er altså seniorrådgiver i Norsk kulturråd og har ikke jobbet i veldig, veldig mange år med kulturnæringsfeltet. Det har jeg faktisk bare jobbet med de siste få månedene, så dette er relativt ny materie for meg også. Så jeg kommer hit ikke som noen nasjonal ekspert med alle mulige titler og ordener og ditt og datt, hva man måtte ha hvis man er nasjonal ekspert. Jeg kommer her veldig for å lytte og lære, og dette området er relativt nytt for mange av oss. Jeg skal veldig, veldig kort innledningsvis bare si noe om kunnskapsgrunnlaget, altså hvilket kunnskapsgrunnlag vi, og ikke minst jeg, så på når jeg skulle begynne å lese meg opp på dette her, for det finnes noe forskning. Denne er viktig og refereres stadig til. Og det var her på en måte disse problemstillingene som Innovasjon Norge og Kulturrådet møtes med, ble konkretisert. Altså veldig, veldig kort denne konklusjonen med at det ikke var noen tiltakskjede mellom Kulturrådet og Innovasjon Norge, som jo også er fanget opp i handlingsplanen som kom i fjor. En annen viktig rapport, Espelien Gran 2011, som så blant annet prøvde å definere dette feltet, litt på bakgrunn av noen definisjoner fra Østlandsforskning som eksisterte. Her ble det noe mer presisert, men likevel, altså dette er et veldig komplekst og mangslungent område. Altså et voldsomt spenn i dette feltet, som jo dere også var inne på. Anne-Britt Gran har sagt at å definere og avgrense en næring for kartlegging er ikke primært en eksakt vitenskap, men politikk. Altså kanskje en antydning om at dette i noe større grad har vært definert som et næringspolitisk område enn kulturpolitisk område, og derfor da kanskje denne store sekken. Så i praksis så er altså den sitert fra denne rapporten kulturnæring i Norge så å si det samme som alle kultur- og mediebransjene, det såkalte kulturlivet og mediene pluss reklame. Viser også til disse, sier ikke noe spesielt om dem, men bare for å vise at kulturnæringen er også omtalt blant annet i disse og flere andre såkalte styringsdokumenter i den siste tiden, og stadig oftere og stadig mer. Så det er mye materie som altså leder fram til denne, som da er enn så lenge kulturnæringsbibelen for oss i Kulturrådet og Innovasjon Norge i hvert fall. Så får vi se hva den nye regjeringen sier, kanskje i Tromsø i mai, om dette fremdeles er Bibelen, eller om det kommer noen nye signaler. Men alt tyder på at det meste av dette blir fulgt opp videre, sånn jeg kan forstå det. Åmås refererte vel så vidt til denne selv på et seminar i Oslo for et par måneder siden. Han sa da også at dette med begrepet kulturnæring er ikke tilfeldig valgt. Altså det er et bevisst fokusskifte fra det gamle kultur og næring til å fokusere på kultur som næring.
Og det tror jeg ikke uinteressant, det at han faktisk valgte å bruke et par minutter på å si noe om det litt begrepsmessige grepet. Ok, nå kommer jeg også med noen tall. Igjen fra denne handlingsplanen, og da på nasjonalt nivå. Bare for å vise, det litt de samme tingene, at dette også på nasjonalt nivå en ikke ubetydelig næring. Absolutt ikke en ubetydelig næring. I hvert fall så lenge vi snakker om dette store feltet fra de tunge, store mediebedriftene til de små enkeltmannsforetakene i form av kunstnere i ulik forstand. Altså vi snakker om 75 000 personer, og merk dere også at dette i 2009. Dette de ferskeste tallene vi har. Altså 4% av ansatte i norsk næringsliv. Jeg gjorde et søk på Google i går, bare for å finne noen sammenlignbare tall. Altså, da fant jeg at sjømatnæringen, altså da fiskeri og oppdrett og så videre, og da snakket vi også om inklusiv ringvirkninger. Altså da har de da gått inn og sett på tilstøtende næringer. Så det altså 44 000 ansatte. Og det jo unektelig en næring som har langt større oppmerksomhet i den offentlige, altså i mediebildet generelt, til tross for at den kanskje bare omtrent halvparten så stor av denne kulturnæringen. Så det interessant, synes jeg. Skal det sies at med Kulturrådets blikk på dette, så 21 000 av disse 75 i sektorer, bransjer innenfor Kulturrådets tradisjonelle mandat. Altså hvis vi prøver å skalle bort disse som Kulturrådet tradisjonelt ikke har forholdt seg til, så det fremdeles 21 000 igjen. Ikke ubetydelig tall det heller. Og det altså de som jobber innenfor tradisjonell av den kunstnerisk virksomhet, musikk, kulturarv. Og da primært det frie feltet. Et annet interessant tall at denne gruppen vi nå snakker om, kunstnerisk virksomhet, var den gruppen med størst vekst i 2009. Og det siste kulepunktet også interessant, synes jeg. Altså at den største veksten, til tross for at de fleste opererer i byene, så det ikke der den største veksten Den største veksten faktisk i områder med spredt bosetting. Og igjen, altså dette tall fra 2009. Jeg har ikke fanget opp noen signaler eller noen årsaker til at disse trendene skulle ha endret seg. Så det god grunn til å tro, tror jeg, at disse tendensene har fortsatt i de 4-5 årene som har gått siden. Så veldig spent på å se hva ferske tall kan gi, og så håper at det kommer noen sånne etter hvert. Jeg viser også den tabellen, det da også fra handlingsplanen, som da viser dette spennet. Trykte medier som da har en verdiskapning på 16 millioner. Ikke sant? Det store spenn, milliarder, det store spenn i dette bildet. Også en virkelighet eller tall som sier at de fleste ansatte jobber i noen relativt få og virkelig store virksomheter, mens det store flertallet av virksomheter små enkeltmannsforetak og små foretak med veldig få ansatte. Skjønte du den? Flest ansatte i noen få store virksomheter, men flest virksomheter består av veldig få ansatte. Ja. Hva mer vet vi, tror vi, jeg har satt i parentes siden disse tallene litt daterte etter hvert, men dette tror jeg vel egentlig vi vet. Anne-Britt Gran nikket anerkjennende på et seminar for et par uker siden, og hun liksom eksperten på dette her, så da tror jeg vi vet dette her, tror jeg. Det en relativt stor og voksende næring. Den krevende å avgrense. Stort spenn mellom statlige institusjoner, mediebransjen og selvstendige frilansere. Kulturentreprenører mangler ofte administrativ kompetanse og identifiserer seg i liten grad som kommersielle aktører. Mange, dette synes jeg et viktig poeng, mange ofte både produsenter, designere, detaljister og selgere samtidig. Et enormt kompetansespenn egentlig, som kanskje 2 til 3 personer skal dekke. Og de satser ofte mye på uformelle nettverk og har ikke nødvendigvis ambisjoner om forretningsmessig vekst. Og så det et prosjektbasert felt. De jobber fra prosjekt til prosjekt uten noen helhetlig virksomhetsplan. Mange gjør det. Da skal man stille seg spørsmålet, ja, men dette nødvendigvis et problem? Nei, ikke nødvendigvis. Det helt fint at mange jobber på denne måten.
så lenge det primære målet er å skape kvalitativt god kunst og kultur. Vi skal ikke tvinge dette på noen. Men dersom man ønsker å tjene penger på dette her, dersom man ønsker å ha en langsiktig virksomhet basert på kunstnerisk og kulturell produksjon og virksomhet, ja, så er det kanskje en utfordring. Og det er det vel tross alt mange som gjør. Altså jeg vil tro at selv de mest sekteriske kunstnerne på direkte spørsmål, ja, men er det ikke dette du vil holde på med? Ergo, er det ikke dette du vil leve av? Så vil jeg jo tro at svaret er ja. Så ikke sant, det er et næringselement her uansett. Det er bare at ordet ikke nødvendigvis går like godt hjem i alle kretser. Noen tiltak i handlingsplanen, og da kommer Margit fra Innovasjon Norge tilbake til noen av disse her mer konkret. Etablere et kunnskapssenter for kulturnæringene. Det ble altså lyst ut for et par uker siden. Det er en frist 5. mai. Interessant å se. Altså det er jo naturlig da å tenke seg at de vil ta tak i disse tallene og få noen mer oppdaterte tall på bordet. Det har også nyregjeringen vært tydelig på, at de ønsker å justere kunstnerpolitikken for at flere skal kunne leve av egen kunst. Oppdatere statistikk om kulturnæringens betydning for norsk økonomi. Opprette et bransjeråd for kulturnæringene. Bransjerådet har vel hatt et møte, har de ikke det? Altså, Nei, det er i hvert fall ikke noe pulserende aktivitet i det bransjerådet, har jeg oppfattet, men det er vel i hvert fall definert. Ja. Og så er det altså dette siste punktet, å etablere kulturnæringssatsing i Norsk kulturråd og Innovasjon Norge, og det er der vi kommer inn. Og målet, dette tar jeg da fra handlingsplanen, målet med satsingen er økt profesjonalisering, innovasjon og kommersialisering i kulturnæringene, samt å synliggjøre en koordinert virkemiddelinnsats overfor kulturnæringene. Altså her kommer altså linken fra denne rapporten fra 2010, som fastslo at den koblingen mellom virkemiddelapparatet er riktig stede mellom Innovasjon Norge og Kulturrådet. Og så er det tre av 4 av disse tiltakene er det jo da Innovasjon Norge som har hovedansvar for. Og dette 4. og siste punktet, så sånn sett så burde vi kanskje ha byttet om på rekkefølgen. men i hvert fall. Punkt 4 er altså Kulturrådets hovedtiltak, rett og slett å forvalte en støtteordning til samarbeid gjennom nettverk og samlokaliseringer. Og da litt mer om vår jobbing. Det er altså denne støtteordningen som da skal utlyses. Og når jeg sier dette her, så er det fordi det ligger betydelig kompetansebygging i det å forvalte en støtteordning. Det skal lyses ut. Den prosessen krever en kompetanseoppbygging, en refleksjon rundt behov, hvordan effektivt bruke penger osv. osv. Søknader, ikke minst, kommer inn og skal vurderes. Det skal tildeles midler. Utrolig mye kompetanseoppbygging i det å faktisk bare behandle disse søknadene. Og så har vi da valgt i denne ordningen, det er ikke noe vi alltid gjør, at disse tilskuddsmottakerne skal følges opp litt, eller betydelig mer konkret egentlig, og direkte enn vi normalt gjør. Altså 2 samlinger skal vi ha i året, har invitert til den første, som nå er 23. april, og så tar vi sikte på en samling til høsten. Og det er altså for at både disse tiltakene som har fått støtte skal knytte nettverk seg imellom, og for at vi også skal ha en god dialog med feltet for å finne ut av hvor behovene er, i hvilken grad vår støtteordning treffer osv. Og så skal denne støtteordningen da evalueres etter 3-årsperiode, 2015-2016. Og så er det sånn hos oss at altså i Kulturrådet, det er ikke det at kulturnæring er nytt. Begrepet er kanskje noe nytt, men vi har gitt støtte til næringsaktører i stor grad i lang tid. Altså ikke minst på musikk- og litteraturfeltet, som er tunge bransjefelt, så er det selvfølgelig, altså næringsperspektivet der er overhodet ikke nytt.
Vi har også konkrete ordninger som Rom for kunst, for eksempel, som arrangørstøtteordninger osv. Som retter seg klart mot næringsaktører. Så dette handler også om en kompetansebygging hos oss internt for å se disse tingene bedre i sammenheng. FoU-arbeid selvfølgelig også vesentlig, og det er også gjort FoU-arbeid, forskningsrelatert arbeid hos oss lenge, som knytter seg til dette her, som relevant i sammenhengen. Og så det dette med eksterne samarbeid og nettverksbygging, som dette for eksempel. Verdifull dialog med Sametinget, og anledningen til å møte aktører som her. Veldig viktig. Beklageligvis noe jeg synes det ofte er for lite tid til. Ja, så har vi også samarbeid om søknadsvurderingen. Altså det er klart vi får søknader på denne ordningen som tidvis går utenfor vår kjernekompetanse, og da knytter vi til oss ressurser i Innovasjon Norge, som Margit blant annet, som var med å vurdere elementer i søknader forrige runde. Filminstituttet var med på et par, Norsk Form og Sametinget også, som er med og vurderer. Der det er naturlig. Skal jeg bare se på klokka for å, ja, sånn rimelig rute. Kan jeg også si at denne støtteordningen vi nå skal lyse ut i sommer for andre gang, den ble lyst ut en veldig lik ordning i 2012 direkte fra Kulturdepartementet. Så egentlig er dette da tredje gang det lyses ut en sånn type ordning, men andre gang Kulturrådet forvalter det. Og målsettingen er altså å styrke grunnlaget for næringsutvikling hos kulturaktører gjennom samarbeid i form av samlokaliseringer og nettverk. Og så er det noe strukket den strikken der, det kommer jeg tilbake til. Og den skal altså stimulere til nye samarbeidsformer og samarbeidskonstellasjoner som får en varighet utover prosjektperioden. Det er ikke unikt i Kulturrådets portefølje, men det er betydelig fokus på det i denne ordningen, at det er ikke en produksjonsstøtte som skal gå for eksempel til å få opp en teaterproduksjon, og så skal den kjøres over så mange forestillinger, og så er vi ferdig. Her er jo målet virkelig å tenke mer langsiktig. Og så er det som ofte i våre ordninger et mål å synliggjøre overførbarhet, altså at dette i de tiltakene som får penger, at det skal bygges opp en kompetanse, det skal bygges opp en modell, et produkt som også andre aktører får glede av i ettertid. Og at det ligger en delingskultur mellom disse aktørene er vesentlig. Ja, og så er det dette elementet med næringsstøtte. Jeg vet ikke hvor stort poeng det er å si det, men jeg får referere min sjef Reidar som sitter der oppe, som sa i en sammenheng at altså det er begrep innenfor næringsstøtte i EU som heter, altså det må være bagatellmessig er en definisjon. Altså det skal ikke kunne overstige 200 000 euro i samlet offentlig støtte over en 3-årsperiode. Altså sa Reidar i en sammenheng at det føles ikke nødvendigvis så stimulerende å gi bagatellmessig støtte, men det er altså en term vi må forholde oss til. 200 000 euro er jo ikke bagatellmessig for veldig mange kulturnæringsaktører. Hvem kan søke? Primært samarbeidende aktører, samlokaliseringer og nettverk innen kulturnæringer og kulturbaserte næringer. Og så er det viktig også at i tillegg kan aktører innen andre næringer inngå i samarbeidet. Så om dere er litt på siden av disse primære aktørene, så henvend dere til noen. Offentlige institusjoner, det vil si altså de som i hovedsak finansieres over offentlige budsjetter, kan delta i samarbeidskonstellasjoner som søker, men kan ikke være hovedsøker. Altså, alt dette her står det utfyllende informasjon om på våre nettsider, så du trenger ikke notere dette. Jeg skal også si at dette er tekst fra utlysningen i fjor. Den kan bli noe justert, så dere bør nok, hvis dere skal vurdere å søke midler på denne ordningen, vente til ny utlysning kommer i juni. Den kan bli noe justert, selv om hovedtrekkene vil ligge fast. Søknadsfristen vil være 2. september. Og her er noe av det man kan søke støtte til. Ja, jeg leser ikke høyt fra den. Eller gjør jeg det? Kanskje jeg gjør det? Nei.
Dette vil også bli lagt ut på våre nettsider når det blir lyst ut. I fjor mottok vi 77 søknader fra 15 fylker. Vi var vel godt fornøyd med variasjonen av felttema. Når jeg ser på Reidar, når jeg sier det, så var det fordi jeg var ikke med på den vurderingen. Det var før min tid. Det var Reidar og dels Margit. Men det er en ganske sammensatt gruppe av aktører og tiltak. Du får se noen eksempler etterpå, veldig kort. Og det ble tildelt 19 prosjekter fra 8 fylker. Altså når vi er så opptatt av dette med fordelingen, så er vi opptatt av det i Kulturrådet. Det er et viktig oppdrag for oss å fordele midler over hele landet. Og viktig også å synliggjøre at det faktisk skjer i stor grad. Og at disse fylkesfordelingene ikke alltid er relevante, fordi at det kan være nasjonale tiltak i denne buketten. For eksempel, så er det et nasjonalt tiltak i Bergen, det er et par i Oslo osv. Så hvor adressaten holder til, er ikke nødvendigvis så relevant. Og det er tiltak innen musikk, mote, ja, som dere ser her. Vi gjorde også et forsøk på å gruppere det innen kategorier: markedsutvikling, kompetanseutvikling, tjeneste- og produktutvikling, samarbeid, effektivisering og faglige synergier. Noen eksempler. Dansekunst i Grenland var ett av et par eksempler på aktører som da søker et forprosjekt. Noen har spurt meg, går det an å få penger for å vurdere å flytte sammen? Og så enkelt er det jo ikke. Altså forprosjektet må jo da inneholde et element av noe vi mener er relevant, og mener er såpass komplekst at det krever en forundersøkelse, en utredning i en eller annen forstand, for å faktisk gjøre det praktisk. Dansekunst i Grenland, sammenslåing, samlokalisering, Teater Ibsen og Dansekunst i Grenland var et sånt prosjekt. Noen ganger så er det faktisk såpass krevende dette her, og omfattende på mange måter, at det er lurt å gå noen runder først. Foreningen Nordmanns, nå kommer det en gruppe av disse som mer inkubatorer, ulike tiltak som rett og slett samler ulik kompetanse under samme tak for å dra veksler på for eksempel administrativ kompetanse, bygge kompetansepakker som andre aktører kan ha glede av, næringshager og så videre. Og de kommer jeg bare til å dra veldig fort. Jeg kommer ikke til å si noe særlig om de konkrete tiltakene. Dette er det også mer informasjon om på våre nettsider, mer for at vi skal danne et lite, litt sånn tabloid bilde av den samlede buketten. Mikrofilm, arbeidsfellesskap med aktører fra scenekunst, film, design og tekstfeltet. The Hub i Bergen, som da bygger opp en såkalt tverrfaglig og sektoroverskridende samarbeids- og læringsplattform, som de allerede har holdt på med en stund. Altså de har erfaring fra dette feltet og gi kurs og kompetanseoverføring, som nå skal lage en ny modell på. Spennende. Hermetikken i Vadsø, ny forretningsmodell og ny tjenesteutvikling. Altså dere ser fellesnevneren her. Det er ikke nok å flytte under samme tak. Man må ha et produkt, en idé, et eller annet konkret som skal utvikles, som skal springe ut av dette fellesskapet. 657 Oslo, videreutvikling, samarbeid, kompetanseheving og administrasjon. Hydrogenfabrikken i Fredrikstad, altså reaktor, som da er ja, kan man si, næringsutviklingshubben i hydrogenfabrikken. Jeg synes det er utrolig stilig det såkalte gründerkontoret som vi ser bilder av her. Her kan kulturentreprenører, kulturgründere leie kontorplass for, jeg tror det er 1500 kroner måneden, og få tilgang til kompetansenettverk på administrasjon, økonomi, produktutvikling og så videre. Og så det samiske tiltaket. Altså jeg må si det også, jeg kommer tilbake til det, men altså det er 300 000 kroner øremerket samiske tiltak på den ordningen. Vi snakket om det litt før i dag. Altså vi mener jo at dette var et eksempel på et tiltak som hadde fått støtte uansett.
Det er overhodet ikke sånn at vi måtte lete i bunken for å finne et samisk tiltak for å kunne få fordelt de 300 000. Jeg synes jo definitivt at du skal ha en større ambisjon enn å kun få de 300 000. Tenk på at dette er en ordning som på nesten 5 millioner, og i teorien kan samiske aktører få alle 5. Spillmakerlauget, kompetansesenter for spillutvikling. Viktig felt som er litt i etableringsfasen, og som har mange ulike faglige elementer i seg, og som da går sammen for å prøve å jobbe, og mange små aktører som da går sammen for å jobbe bedre sammen mot noen ganske store internasjonale aktører. Et annet interessant prosjekt, norske festivaler. Hvordan bedre utnytte festivalenes potensial overfor reiselivet. Overmoden diskusjon. Utrolig prisverdig at aktørene selv for skarve 100 000, for å si det sånn, går sammen for å prøve å finne noen gode løsninger på hvordan bedre snakke sammen, hvordan bedre dra felles nytte av ressurser, og ikke minst hva er det som stopper oss, hvor trykker skoen, hva er de tingene, de flokene vi må få løst opp i for å få utnyttet dette potensialet som alle ser, og som veldig mange har sett veldig lenge, uten at noen helt har klart å stikke hull på den byllen. Og det er klart at får vi gode svar på det for 100 000 kroner, så er det veldig god effekt for de pengene. Annet interessant tiltak, Norwegian Fashion Institute. Altså her er vi inne på immateriell kulturarv. Et prosjekt som er fra råvare til merkevare, som ser på hele leddet fra tradisjonelle håndverk, til dels glemte håndverk, som de nå henter ut, pakker inn i ny design og viderefører med samtidige former. Det siste prosjektet jeg skal vise et kort bilde fra, er denne, Visit Trondheim AS, som da i samarbeid med Sverresborg Trøndelag Folkemuseum ønsker å lage et reiselivsopplegg rundt Sverre-myten og Sverreborgen. Og et prosjekt som vi egentlig hadde, om ikke forventet, så i hvert fall håpet å se flere av, altså gode samarbeid mellom reiseliv og kunst-kulturfeltet. Vi håper det kommer flere sånne til høsten. Her er hele lista. Den ligger også ute på nettet, på våre nettsider. Der ser dere spennet. Det er ikke gitt at dette spennet, altså denne fordelingsnøkkelen skal følges til neste år, men i praksis, i hvert fall i fjor, så var det minste tiltaket 100 000, og det største i sum da, 450 000. Så det er der omkring det ligger. Ja. Nå har det vært mye snakk om kuttene på kulturbudsjettet for 2014. Kulturnæringsordningen i Kulturrådet ble faktisk økt med hele 100 000 dere. Så fra 4,8 millioner til 4,9 millioner, og fremdeles da disse 300 000 øremerket samiske kulturnæringer. Jeg har allerede sagt det blir lyst ut på nytt i juni, søknadsfrist 2. september, med vedtak og utbetaling i første halvdel av desember. Dette er litt mer teknisk hvordan vi forvalter disse midlene, men det blir da administrativt behandlet såkalt. Og da ekstern konsulentinnhentning fra Innovasjon Norge, Sametinget, Norsk Form og Norsk Filminstitutt. Og eventuelt flere hvis vi får inn søknader på andre områder vi trenger ekstern konsulenthjelp på. Begynne å oppsummere litt her. Altså det vi gjør videre nå, ja, vi var vertskap for et nettverksmøte i dette Opplev Kultur-Norge, altså dette festival- og reiselivsnettverket. De hadde en samling hos oss 12. mars. Veldig bra, interessant å være med på. Og har fått rapporter fra både reiselivs- og kulturnæringsaktører i etterkant som synes det var et veldig godt møte. Vi har et samarbeid med Innovasjon Norge, blant annet om noe vi kaller et kulturnæringskart, som Margit skal si mer om etterpå.
Og vi har mye kontakt, vil jeg si, for tiden. Internseminar i Kulturrådet, som sagt, dette handler jo som ofte om altså når det etableres noen litt sånn lukka ordninger, noen særordninger som jo dette så det ofte veldig, eller avgjørende effekt å få særordningene hekta på de generelle ordningene. Altså klart 5 millioner lite penger. Får man derimot implementert kulturnæringsaspektet godt i store deler av kulturfondet på 500 millioner for eksempel, så spinner det mer av seg. Altså, det ringvirkningene her som vi må få til å fungere. Ja, som sagt, samlinger for disse tilskuddsmottakerne vår og høst. Vi skal reise og befare litt, håper vi. Og så det altså ny utlysning og tildeling i sommer og høst. Styringsdialog med Kulturdepartementet bør vi ha, gjerne mer av, og dialog med feltet. Og så det noen utfordringer som vi har snakket om, Margit. Altså denne rolleavklaringen. En ting rolleavklaringen Kulturrådet og øvrige forvaltningsaktører. En annen ting rolleavklaringen mellom altså nasjonale forvaltningsaktører, regionale og kommunale, som forhåpentligvis blant annet dette kartet, som dere får mer om senere, kan i noen grad avklare. Altså hvordan det? Det sånn at de nasjonale ordningene naturlig overlapper med de regionale, som igjen naturlig overlapper med de kommunale, eller går vi litt i beina på hverandre, dublerer vi hverandre, eller supplerer vi hverandre? Det føler jeg ikke at vi har kjempegod oversikt over. Kunnskapsgrunnlaget har jeg vært inne på. Vi ventet mange av oss litt spent på når dette kunnskapssenteret skulle utlyses, for det tror jeg et viktig tiltak. Nå det utlyst, det veldig bra. Og den sentrale koordineringen kan nok også bli bedre. Altså dette et tverrdepartementalt samarbeid. Det har vel erfaringen vist at det ikke alltid går knirkefritt. Og det kan kanskje være lurt om noen får et tydeligere koordineringsansvar for den sentrale satsingen. Kan vel kanskje dere også kjenne litt på noen ganger, kanskje. Og så det helt sikkert flere utfordringer som dere kjenner bedre på kroppen enn det vi gjør bak kontorpultene våre i Oslo. Så kom med det. Det var det jeg hadde å si. Vi åpner for et par korte spørsmål. Hva du sier til det? Jo, gjerne det. Ja. Det noen som har noe opplegg? Nei, det så ikke sånn ut, men det bra. Da har du holdt et veldig klart og tydelig innlegg, Per Olav, og det synes jeg helt utmerket. Og så har jeg noe under bordet her. Det her, det en liten oppmerksomhet, som takk for at du kom, og at du har delt av din kunnskap. Og det jeg var glad for, det var jo det at det var, eller glad for, jeg satt og tenkte på, det var mye kjente diskusjoner som dukket opp, og det jeg glad for. For det betyr at vi i berøring med feltet og gått inn i de diskusjonene der vi også burde være. Ikke fordi vi bruker den norske nasjonale diskusjonen og de diskursene som finnes som den eneste rettesnor, men fordi at feltet i utvikling, og fordi at det da bra å kjenne på at vi har noen av de samme utfordringene. Tusen hjertelig takk. Jo. Og så bare grip fatt i meg i en pause, eller hva det måtte være, hvis dere har noe på hjertet. Ja, mon namo on äsken, missä kulttuurivuosi, Alkston doktor, siellä Inger, Johanna, Oskar. Nämä vissa ulkopeloruja. Täällä vuosia. Saisilla aitu velkän debajas. Vuodan kuhka ja viimas. Saalingen Johanna, vuodispuhtiin.
være noe trådnøste. Lager på stativ. Nei, jeg skulle få en mygg. Se om det er den. Vi får se. Det ser jeg, men jeg vet ikke hva dem jeg skulle bruke. Ligger noen der. Den her i stad. Lyset. Sånn her. Liksom ikke noe av det. Mute. Så jeg vet ikke. Ja, ok. Det er nok. Det må litt vanskelig. Har vi lyd? Hører dere meg? Ja. Ok, da gjør vi det. Da skal vi prøve å ha til.
ut hvordan vi skulle ha den på i hvert fall. Kanskje det blir kjempebra lyd nå. Ja, nå hører dere meg i hvert fall. Nå hører jeg meg selv nå. Da blir ting bedre. Skal vi se. Vi skal fortsette med sanger som jeg og Berit Margrethe har lagd. Den her heter El i Mabirra. Vi hadde et band. Det er for så vidt ikke oppløst, for det ble vel aldri offisielt startet. Så To ganger Åsdal er nok fortsatt i livet. Men jeg skal fortsette med en sang av To ganger Åsdal. Hvis vi enda får lyd på gitar, så blir jeg veldig glad. Oi.
vi fortsetter med en sang som på engelsk heter Wayfaring Stranger. Den er omskrevet til samisk av ei som jeg ser oppi her, Ragna Karita. Det var artig å se deg her. Jeg holder på med en salmeplate som er ferdig. Den er ferdig produsert og kommer de nærmeste ukene. Så jeg tenker at dette er mitt åndelige bidrag. Litt religiøse, halvreligiøse bidrag i dag. Mangi kalamo
Finito. Inga nå skal. Ops. Ja, det var ikke meningen. Dalle mi vel poddo, kaffepoddo. Guektlo minutter faktisk. Kaffepause 20 minutter. Da er vi tilbake her klokken 3. Og det er kaffe og kaker her ute i kantina. Passa. Her siste to.
Ok. Da lar vi elgifas. Da begynner vi igjen. Og nå har vi snakket litt sånn overordnet og litt politikk, og litt sånn fakta og tall, og litt bakgrunn. Og nå skal vi gå løs på det konkrete. Det som har materialisert seg ut av dette satsingen. Og vi har hatt, Sametinget hadde en anbudsrunde i 2013, og det var stor interesse for å gjøre et prosjekt på akkurat kulturnæringen for Sametinget. Kreativ industri trakk det lengste strået. De hadde et interessant konsept, og vi er veldig glad for å ha dem her i dag og presentere litt det her konkrete kulturnæringsprogrammet som vi har finansiert. Så vær så god, kreativ industri. Hei, hører dere meg? Jeg heter Marit Vamheim. Det er jeg som er prosjektleder for DAHTO, kulturnæring, som starter opp etter påske. Det er jo et utviklingsprogram for samiske kulturnæringsaktører. Nå det første programmet som starter, det skal vi kjøre i Finnmark. Og ja, jeg skal bare... Det er streaming. Ja, sånn, ok. Så jeg holder det. Sånn. Og vi er så veldig glad for å ha med oss en av bedriftene som skal være med i DAHTO. Og Anne-Berit Anti, hun skal først nå presentere seg og snakke litt om de problemstillingene hun har møtt mens hun har drevet bedrift. Og så skal jeg og Lone Hegg fra Kreativ Industri også snakke litt om programmet og innholdet i programmet etterpå. Päivä me saat varivaltit. Okei. Puhutas mun ammalla Anne-Berit Anti. Mun on karashoasäädet. Mun on bildsäämiätsi. Ja musta bildsmärka Avanti. Mun on varradamma i viikoköptä kulttuurielahus. Hos oss. Ja nuo ja hui ollut era kulttuuriela hos Bargen, tällä muusva leigebargu. Ko kulttuuriela hos en ila nuo alki Berik talvas. Mun haljan kiitti saamedikki, ko vi laivet takka konferenssa, lyhtsä hui saama just lyhtsä väl ampusa takta. Haluamme kiittää kreativ industria, DAHTO, golfbaudin muu farrui åtnereikä. Väkti du että oktaneploijassa kärki mun edjan design-ohpuin Oslo Daitallaskoulas. Mun landaitar ja mun on biftsämiädji, no mu aina vähtäi kaavan. Mun in liikkulooja, musal makag stadstekfarus, ilmik isat chai te guavluja, ne mu magneski chai. Tu saatun chai tammai mun barkan. Ja tahtella vara tammai ennas kultur ela hos pargitakt. Na. Mun lan vara oktadajan kesälämisen maailman lihku. Saamedigi tällä jahkamunja. Saamedigi la dorjummu. Mun tiima on projekta duaria Saamedikis olde projekti. Ja tällä mangda tjöhti tuohat. Ja
Nystaan nämä adjut teinu chuberik nuotta saamedikki tahka maailmanpuoli parkku. Muu ouda projektalle että iskat läodarbu saami design. Läo väilastsegtä saami fashion viesu koetu tuoddara. 3 miljoonaa äärettä Pariisas. Mä läo väilas intädä. Millä lohkan jo. Mun addinetjan rapporta saamedikkai. Töngumaan vuotspäivä ja ikte mun odjunen dohkuvat. Ja tässä leppi huipuodi bohtsa maittai. Mun on puhtadan piktsi olkurihkas ja lan väytän viisut millä tämän projektas. Mutta mun mielestä lähtää huipuoda vuodossa. Mun on maittai odjun saamedikke taittarstipenda. Tällä 3 ja parukstipenda. Ja tahtahka, että mun tuolai viesan parkata designa. Ja takkar väilas vuodatta kulttuuriella husparikella maailmatähälas. Tattikä mun ajan, että vappela hastelusat. Oudemärka tihti. Mun saattaa niedjon pirahallat. Mun kalkin ohtsta tuarja. Tää kulttuurbariki ja vahpara. Tää hii lähtä hii. Tää ei mikki syksää, jos nun saatan lokt. Tällä herma hadjas barku. On verta maht budgetai. On verta tehtit maasai kruudai gievahit. Oleda maksa. Ja vuotia läh maailma värts barkut. Ja tää oatstan tuarja. Ja tää oatsulli 4% tuarja. Tai jo 6% tuarja. Elikkä yes, mun on tuarja. Mutta tuosta on kalkaa egenkapitaala. Måda. Ai puhkain, että niihin ähtsymä sähtää laanetun ja ruuda. Ai puhkaatsu pankkus luona. Tämä mun tahken, täällä ei rahatte mun puhtadin biktsi. Ja mun vuodin biktsi ja vuosissa vuodosti biktsi manifestprojekti. Ja vielä ei okta vuokki mua koktstan egenkapitaala. Mutta mun arvioin, että ei puhka sähti vandak just tähän vuotta Oulu just värrät. Tällä voisi makkaa projektilla. Ja tällä täyskellä ekonomia. Tälin hallan ruudabirra, den fysiska ruudabirra. Tämä pahparaldi tjodj, tiedät. Amma tiedät budgetta ja kostnadsomslag ja tiellä on maailmanvätsparku. Ja vuotskets taas munnekin ja määrän, tän inai kunestak. Tän immahti mun ja tän tihti mun määrin vältrektualle. Ka ton isähtä mahtpuot. Mun mahtan bassat, mun mahtan kontourahoidat, mun mahtan väydit, mun mahtan designat ja mun mahtan markkanastet. Ja mun mielestä tahto arvai virkki tän avantis, vaikka välkkäkalillet. Ja det kaktan rapportachallet. Takkali vaikka hujalki. Mun näkin vähän saarakanan kun jälkille. Mun tuossa renkin, että se on rektoalla ja tämä leijoparkanan tahkanan rapportta. Mun tuossa kommentaarin tjaalalachtan. No, että jälkille kassilaamassa. Mutta tämä oli täyskedän tihti musta leirektoalli. Muhtimme hiedja tjohka ihan rahtsti pähpäriä. Ja tällä täyskedän maja, että koton ootsruuda, tällä miennudan aike. Ja tiekko varra saattaa mun autsi samdiksat päähän ja autsi läpput. Mun on puhallan tievähtis vuodaibirra, että man vähtis tällä ootsruudai, rapportai challit, hoidetaan ekonomia
No, että mun maittai varkan Deutsche-Bagadallinen Deutsche-instituutsi ja mun dievan Oulu tuojari ja maittai siiraacht just i den processen. Ja tällä huidajalla vattisvuotta ja kolonga kulttuurbargin olla hikossa det on fett taimai mahtit. Mutta musta vähän vekkar arvolus saamideikka että vi satte huksukat takkar guottacha kos kulttuur ialla hos hodj takkalan vähki att ankedan alku oasis att det var inte abskrivet Oulu ruuda projekta joodi hedgiä ja rektolia att det lyhtsä vekkar uutsa guottas kos kulttuurbargi sähtäman hots just det takkar vähki. Jag kan delyhtsä ei vara sähti, mutta no vielä vähän meillä saamissa tällä nuorra servuda tandlahkai att min säilyt nuolu designerat, min säilyt nuolu interiördesignerat ja era kulturbarg. Minä läsä amadasisko muudu i Norga. Misla aina kuukskäinu oldskouloi. Ja tällä huivahtista että ejon kapitala. Että ei puhta jäbtse tällä projekta. Tämä on väilas. Täällä ei vada vähän jallas juurta, mutta mun onkin juurtsallan. Tämä on väilas saamikohtsi takkar utvecklingsland tai område. Oudanahtin väylon. Ja kähtstä tuarjaite eralahkai kodammai oonedahka. Tapsakko me chuovo just tie eftoi makt ma hoonelät. Jakkan tienlahkai ja skiftse äänettä kulttuurielahusat. Kodaletta jos har märkt lite dåjar. Det de att juomassa nämä driftstillskudd. Designer tällä alla odas saamisvas ja mitje iljettä lähtsyön dekkar ordnet. De färd boftade roftus, de färd boftade norkastus färdigt de färd tinin ja Oulu, Oudago och Atstandoaria. Tämä laips ordnista, mutta kaksi saamediikki vähän getstallata ja plaanikoht vähän iälälahkai, että må fatmasti tämä iäläimaittai. Ouda merkaditti singet uhtavit olguriikkas. Iälälä maittai ja Inaikkudaatsi nuolevan Dutch tilskuutta verran, mutta toppankin vuhtula, että tielyhtsadakkar, ifo vuhtu, että tielyhtsadakkar ordnet, mi daava hyhtsä, että iärägä kulttuurfitnada, että se ätsäsä. Mun on saamediksojundaria ja mun on tjahkinastan innovation Norkan ja kalkan fastaukku tjahkinastit. Tän fasta tuossa mai dallajundan innovation Norkasta oli että kun saamedikki tuarju, ne on Oulu, tämä ei saatti siihen vähkin tuarju. Tämä muistuu muu vähän tällä mun fitnin tällä lekkin Sami taitekäppiserve joodi hedgi ja fitnin kulttuurdepartementas opti tämän Sami taitaridiili. Tällä oli fastadu stoppat. Joo, miekalla opti Sami taitai, mutta vistähän on saamedikki. Mun saavan, että innovation Norkas äilet ja juuritat. Ja mun saavan, että tämä higakalla vähtis Sami projekti tuarjut.
Ja mun teedan maitteehti leptorjun Oulu Saami-projekta ja mun saavan ottaa hyvätkö suupa. No. Röftelyöttätä mun Outo-projekti. Mun kallikin eskat läodarbu Saami design. Ja semmas kodaniskin teodjun maittai asti iäläsaajin. Mun se nähtäkauppi, mun voitan edjon biktsi eskuudelan Boten, Finnmarkus ja Tromsas. Ja mus maittai asti heräpäihkin. Ja mun on voitan puhmai mun on buhtadan. Ja täällä että lytsen sahtvelään voitat. Tää Outo-projektille iskan tihtivän Saami Fashion Viesu. Saamille lohkan joodassa. Ja tällä mus huimiella iskahata läo tästä saamaperustumia olkumaailmissa. Norkas ja muudu riikkaigaskasatsat. Mun alkhandal Outo-projekta ja tällä Saami kändistailistan Erlend Elias Brakstaden. Mä aikalke puhtadi piktsi ja kähtsolit tai otsolit maittai dobbla puikudussa saamai. Mun tiedän, että mi saamis mi mahtit. Mun tiedän, että mi sahtit. Ja mi färdigt tuosta jutstistarrat ja norkakulttuurrävi, että tustet tuodai satset den saamialla. Ja mo oudanahti fitnoda, että innossatus on täyttär, mutta maittai alma fitnoda jäikät. Kiitos. Ja. Det som vi skal gjøre i DAFTO, som er det programmet som vi starter for første gang nå i slutten av april, det er å bidra til å hjelpe samiske kulturnæringsutøvere i Finnmark til å sette seg mål, lage planer og gjøre en systematisk jobb for å lykkes med sin bedriftsutvikling. Målgruppa er kunst- og kulturaktører som har skapt eller ønsker å skape næring av samisk kunst- og kulturuttrykk. Det første programmet vi starter nå er det bare bedrifter fra Finnmark med, men det skal kjøres programmer for samiske kulturnæringsaktører i alle de samiske regionene. Det som er hovedområdene som vi kommer til å jobbe med på de 3 samlingene i hvert fall som vi skal ha, det er idéutvikling, og der gjelder det ikke nødvendigvis så mye den kunstneriske ideen, men forretningsideen. Så er det etablering av bedrift for dem som har behov for bistand og hjelp til hvordan man jobber med det. Og så er det da utvikling av eksisterende bedrifter for de aktørene som allerede har bedrifter som de driver og dels eller helt lever av allerede. Målet er jo at dette programmet skal bidra til at
de samiske områdene i Norge tar større del av den nasjonale næringslivsveksten som Magne Svineng snakket om tidligere i dag. Da er jo de tingene her veldig viktige, og så er det selvfølgelig en ting til som må bygge under, og som vi vet fra kartlegginger og forskning, at samiske kulturnæringsutøvere etterlyser, og det er nettopp det her med tilgangen på nettverk, og kunnskap om hvordan man bruker nettverk for å utvikle bedriften sin og nå kundene sine. Bakgrunnen har det jo blitt sagt litt om tidligere, men det var jo en offentlig anbudskonkurranse i fjor. Konkurransen gikk på å presentere et konsept for prosjektledelse og rådgivning for samiske kulturnæringsaktører. Det som vi i Kreativ Industri har gjort, er at vi har levert tilbud på det her sammen med 2 underleverandører fra Finnmark. Marit Hetta Øverli, som i mange år har levd helt eller delvis av kunsten sin. Og så er det Wenche Pedersen i Blått Blikk Media, som også har drevet egen bedrift i mange år, ikke innenfor samisk kulturnæring, men i Finnmark og innenfor kommunikasjonsrådgivning og ledelse. Da. I tillegg så har vi, etter at vi fikk det her oppdraget fra Sametinget, så har vi fått et veldig positivt påheng på prosjektet, som består rett og slett i at alle bedriftene som er med, får tilbud om, hvis de ønsker det, at Toril Olsen i Formidlingskraft AS skal rett og slett lage et portrett av hver enkelt bedrift, som hun også skal jobbe med å få trykket eller vist som redaksjonell omtale i magasiner eller aviser som hun sammen med hver enkelt aktør velger ut av. Og det her synes vi er veldig spennende og ganske nytt. Ingen av forretningsutviklingsprogrammene vi har kjørt før har det her vært gjort da. Så det ser vi veldig frem til, og vi håper at så mange som mulig av bedriftene kommer til å benytte seg av det tilbudet. Det er satt av penger til å starte 3 programmer, og de skal, som jeg nevnte, dekke, altså bedrifter i alle de samiske regionene skal ha mulighet til å være med. Men det første programmet er da bedrifter fra Finnmark, og vi kommer også til å starte et nytt program fra høsten, der vi kommer til å ha med bedrifter både fra Troms og kanskje også Finnmark. De har hatt stor interesse, så vi håper at de som ikke kommer med i denne omgangen kan ha lyst og mulighet til å være med fra høsten av. Egenandelen er 3.000 kroner, og det er jo også et ganske lavt beløp i forhold til det tilsvarende bedriftsutviklingsprogrammer vanligvis har som egenandel. Men det er jo et beløp som er satt fordi man vet at bedrifter i denne kategorien har ofte små ressurser, og at det er tungt nok i seg selv å skulle, hvis man er en bedrift med kanskje bare 1 eller veldig få personer, å skulle drive med utvikling og sette av så mye tid til utvikling som det de gjør til det programmet her. Så er det noe som har ramlet ut her, men det skal altså vare i 1 år, og de bedriftene som er med har tilgjengelig 50 rådgivertimer hver i programmet. Da. Veldig synd at det ramlet ut. Altså, vi har, det har jo vært litt diskusjon om rekrutteringsprosessen, har vi jo registrert da. Det har faktisk vært veldig stor interesse for å være med. Nå har vi 11 bedrifter. For en uke siden så hadde vi 14, egentlig mer enn det også, som ønsket å være med. Så er det noen som har trekt seg, og det her har gått litt i bølge siden vi startet rekrutteringen faktisk. Og det er jo også noe som sier litt grann om hvor tunge avveininger det er for bedriftene å skulle bestemme seg for å sette av ressurser til å være med
i et sånt utviklingsprogram. For det klart, hvis du en person og driver en bedrift som du lever av, eller i hvert fall økonomisk delvis avhengig av, så det veldig krevende å skulle legge ned fullstendig produksjonen i kanskje 6 dager i løpet av en periode på 9 til 12 måneder. Og så i tillegg skulle sette av tid i løpet av hele denne perioden, så mye tid som det kreves til utviklingsarbeid og til å lære seg å prøve ut de her verktøyene som skal brukes. Vi kan jo bare tenke oss hvis en bedrift som Statoil for eksempel skulle legge ned fullstendig all produksjonen sin 6 hele dager i løpet av et år, hvor mye penger og ressurser de hadde tapt på det. Og forholdet her jo sånn at en enkeltmannsbedrift eller en bedrift med en person vil jo måtte gjøre nettopp det. Så det veldig krevende, og det nok hovedårsaken til at vi ser at mange interessert, men at det også stor usikkerhet rundt det. Det her med å faktisk sette av det som trengs for å være med. Det jeg som prosjektleder, og i tillegg så har vi da mange rådgivere tilgjengelig for bedriftene. Det Olone Hegg som daglig leder i Kreativ Industri. Olone prosjektleder for Innovasjon Norge sine bedriftsutviklingsprogrammer i Finnmark. Og vi i Kreativ Industri vi driver også et programmer som går mer rent på innovasjonsledelse for Innovasjon Norge sentralt. Da. Et nytt program som heter Fram Innovasjon. Der har det vært kjørt en runde, og det skal startes opp på et nytt program for Nord-Norge, for Troms og Finnmark da, i hvert fall i løpet av året. Så har vi fra Kreativ Industri, Tom Hugstmyr, Tommy Sarila og Andreas Hellesø. Tom utdannet siviløkonom og har jobbet med revisjon i flere år før han kom til oss i Kreativ Industri. Tommy Sarila han jobber med grafisk design og utviklingsprosjekter og arrangementer hovedsakelig. Og har en veldig annerledes kompetanse da, naturlig nok, enn Tom og vi andre. Og Andreas Hellesø han har mastergrad i organisasjon og ledelse og har jobbet med personalutvikling og personalspørsmål både i kommunal sektor og i Finnmark fylkeskommune i mange år før han kom til oss. I tillegg så har vi jo Marit Tæta Øverli, som vi veldig glad for med, og Wenche Pedersen. Vi som i Kreativ Industri og Marit Tæta Øverli kommer til å fungere som faste bedriftsrådgivere for hver våre bedrifter. Mens Wenche Pedersen da kommer til å jobbe mer med på enkelttimer til hver enkelt bedrift for de bedriftene som ønsker seg rådgivning på det her med kommunikasjon og markedsføring og eventuelt ledelse. Da. Kreativ Industri, for å si veldig kort om oss, så vi da etablert i Finnmark, og jeg har i dag kontor i Vadsø og i Alta. Det Lone Hegg og meg som etablerte bedriften sånn som den i dag. Lone gründet den og slapp meg til, og siden 2010 så har vi utviklet bedriften sammen. Vi 6 ansatte da i Finnmark. Den første samlingen, da skal vi jobbe med idéutvikling hovedsakelig. Som jeg sa, så det da forretningsideen, mer enn det kunstneriske ideen. På andre samlinger skal hovedfokuset være på etableringshjelp og videreutvikling av det som hver enkelt bedrift har jobbet med i mellomtiden. Den andre samlingen kommer til å være i september. Og så den tredje og siste samlingen skal vi jobbe med strategiutvikling. Så det da de her spørsmålene som mange har stilt seg over lang tid. Bedriftsutvikling og kulturnæringsbedrifter det annerledes enn andre bedrifter. Og det samme jo mange som har stilt seg i forhold til samiske bedrifter. Det annerledes? Og jeg synes jo de tallene som vi fikk presentert tidligere her viser at
Ja, det er klart at det kan være annerledes. Og samtidig så er det jo noen utfordringer som man har til felles med andre næringer. For kulturnæring så er det jo en spesiell utfordring ofte, det her med skalerbarhet. Og i forhold til samiske bedrifter så er jo egentlig min oppfatning at de er akkurat like forskjellige som andre bedrifter. Men kartlegginger viser jo at enkelte kjennetegn er felles, enkelte særtrekk er felles for særlig samiske kulturnæringsaktører. Da. Og de her tingene er jo, det som man blant annet har funnet i forskning, er jo at de har ofte veldig stor fagkunnskap, driver på veldig idealistisk grunnlag, og produktene er ofte veldig tett knyttet til næringsaktøren sin identitet, og det gjør jo også at man ofte får etiske problemstillinger knyttet til kommersialisering av sin egen kultur og sin egen identitet. Og samtidig vet vi at små bedrifter, eller egentlig det vi snakker om her, mikrobedrifter, har spesielt behov for tilpasset verktøy. Det er veldig vanskelig å generalisere, fordi det er så forskjellige typer utfordringer man møter. Men en ting som også ofte er felles, da, det er jo det Anne-Berit snakket om nettopp, det her med at administrasjon, kanskje spesielt regnskap ofte, tar veldig mye tid, veldig mye ressurser og energi som trekkes ut fra den kunstneriske virksomheten som man egentlig startet bedriften for å drive med. Det som egentlig motiverer deg til å drive bedrift og starte bedrift. Men ellers så ser vi jo at små bedrifter i alle næringer kan ha en del av de her samme utfordringene. Som rådgivere i et sånt her program så er det jo derfor veldig viktig at vi forstår hvilket utgangspunkt hver enkelt aktør har. Dette gjelder jo det med identitet og kultur, og det er også bakgrunnen for at hver enkelt har startet, kan jo være veldig forskjellig, til og med for det om man driver i akkurat samme næring og akkurat samme bransje. Motivasjonen for å drive, og hvilken tilknytning man har til det med kultur og identitet, det er jo veldig, veldig viktig, men det kan også være veldig forskjellig. Jeg synes jeg ser stadig oftere, særlig unge designere, som virkelig eksperimenterer med tradisjonene, og som likevel har da en tett tilknytning til det her med at det er deres identitet og deres kultur. Likevel så er jo et fellestrekk innenfor all bedriftsutvikling, uansett hva slags næring vi driver innenfor, så er det en forutsetning for en kommersiell bedrift at man tar utgangspunkt i det aller viktigste, og det er jo kunden. Hvem er kunden? Hva ønsker kundene seg? Et eksempel som veldig ofte brukes her er jo innenfor japansk industri, både innenfor bilindustri og annen industri, det ekstreme fokuset de ofte har på kunden. Toyota for eksempel har jo lenge hatt en intern leveregel for alle ansatte fra nederst til toppledelsen om at det finnes bare én sjef, og det er kunden. Og den kunden kan gi alle sparken. Så det med å ha et så ekstremt kundefokus, det er noe som vi kanskje ikke er gode nok til. Ikke i Norge, og det tror jeg er noe som gjelder på tvers av bransjer, og uansett om man er en liten eller en stor bedrift. Det kan jo ha mange årsaker da. Så er det jo også det her med forskjellen på en kunde, som jo er den som faktisk betaler for det vi produserer, og brukeren, som er den som bruker produktene eller tjenestene våre. De her to er jo ikke alltid de samme. Alle vi som har unger for eksempel vet jo at når vi går i butikken,
så er det jo vi som betaler, men det er ikke alltid vi som bestemmer hva det er vi putter i handlekurven, og det er ikke alltid vi som bestemmer, som bruker det vi putter i handlekurven. I tillegg så er det jo også bare et eksempel, den konferansen som vi er på i dag, altså Thon Hotel er jo for eksempel tilbydere av hotellrommene. Vi er brukerne, men det er jo ikke vi som foredragsholdere i hvert fall som betaler for hotellrommene. Og der er det viktig for Thon Hotel å vite på konferansemarked hvem er det som er bruker, hvem er det som er kunde. Det er ganske mye å si for hvordan man markedsfører seg. Og målgruppe er jo da, det kan jo være både kunde eller bruker, men det kommer jo da an på hvem man jobber med markedsførings- og salgsarbeidet sitt mot der og da. Så man må være veldig bevisst på om du jobber mot en kunde eller om du jobber mot brukeren. Simon Clatworthy, som jobber på Arkitekturskolen i Oslo, han har gjort en undersøkelse der han har funnet at 80% av ledere anser bedriften sin og seg selv som veldig kundeorientert. Og tar det som en selvfølge, uttrykker at det er en selvfølge, at de tar kundens behov som utgangspunkt når de utvikler sine produkter og tjenester. Så er det 8% av kundene til de samme bedriftene som er enige. Og det kan man jo flire litt av, og man kan tenke, vet de ikke hva de driver på med næringslivet i Norge. Men det som vi må se på er jo at det her utgjør jo et stort potensial for alle som driver næringsvirksomhet. De av oss som greier å være kundefokusert og brukerorientert, og som klarer å benytte seg av den kunnskapen som faktisk ligger i kundetilbakemeldinger og i erfaringer med produktene og tjenestene vi leverer, de vil ha mulighet til å få et stort forsprang i forhold til de mange andre da, som ikke er flinke nok til det. Det som er fella man kan gå i, er at man kanskje ubevisst definerer bare et begrenset område for hva som er relevant for vår bedrift, for våre produkter, for vår markedsføring. Og så glemmer vi å se på hva egentlig kundene eller brukerne er opptatt av. Og da, hvis vi gjør det, så går vi glipp av en sånn ærlig og kanskje veldig sånn fri brukerinnsikt, som egentlig ikke er så kostbar å skaffe seg hvis man bare er bevisst på det. Men det er klart det er et tungt arbeid, og det krever jo at man har et kontinuerlig fokus på det. Og det er jo ikke så lett når man skal drive i tillegg. Så dette er da grunnlaget for @One, som er et av verktøyene som vi kommer til å bruke i programmet DAFTO. Vi har lyst til å aktivisere dere litt, vi da. For nå begynner å nærme seg slutten av dagen, og mange er sikkert litt trøtt av sånn enveiskommunikasjon. Så vi har lyst til at dere skal bare sette dere ved siden av naboen og snakke litt i kanskje 10 minutter. Si at vi skal hjelpe Thon Hotel Kautokeino nå da. Hvis noen av dere som sitter her har mer lyst til å ta utgangspunkt i deres egen bedrift eller forretningsidé, så gjør gjerne det da. Men vi vil at dere skal se på, diskutere litt. Hvem er det som er kundene? Hvem er det som er brukerne? Hva er det egentlige behovet til de her to gruppene, hvis de ikke er den samme? Og hvordan kan den virksomheten, hotellet, eller da den virksomheten dere vil diskutere, møte det behovet? Hvis dere har erfaring med det fra før, så er det jo gjerne kommet noen gode ideer til hvordan man kan gjøre ting bedre. Så håper ikke dere er veldig genert da. Hvis dere bare klumper dere sammen med sidemannen, eller og så notere litt og diskutere litt i 10 minutter.
telefonnummeret er på spesielt, så du kan jo få mitt selvfølgelig, skal du sende meg en mail, eller skal du ikke? På norsk side, ja, i 2012. Men i Finland, bosted i Finland. Jeg holdt på å flytte meg til Norge. Ja, ja, vi har kjøpt
Hallo? Ja, nå er jeg på. Ja. Ok, vi tenkte jo ikke at dere skulle slippe unna sånn veldig lett. Så vi vil jo gjerne høre hva dere har diskutert, og få noen, bli litt inspirert da. Vi har en mikrofon her som jeg hadde lyst til å se litt rundt. Er det noen som har lyst til å si noe om hva dere kom frem til? Hvis ikke må jeg bare peke ut noen. Er det noen her? Nei. Ja, du har den. Det er bare. Ja, da peker vi. Jeg tror jeg tenker på Kulturrådet nå som Norge først. Ja. Ja, hva skal vi si? Hva skal vi si om det? Vi snakket jo om at Sametinget må jo være en perfekt kunde for Thon-hotellet. Og så har vi jo reiselivsnæringen. Det er en kundegruppe som er viktig. Og så har man jo også den enkelte turist da. Så du har liksom en lang kjede og veldig mange forskjellige brukere. Kanskje du kan gå litt nærmere? Ja, enda nærmere. Ja, der begynte vi. Og hvor fortsatte vi? Det tredje punktet kommer vel ikke helt til, må jeg innrømme. Jeg har jo ryggdekning, for jeg innledet jo med å si at jeg ikke er ekspert på dette her. Og næring er ikke min kompetanseområde, men hvordan kan hotellet møte dette behovet? Jeg er svar skyldig. Diskuterte dere behov, hvordan behov de forskjellige hadde, eller kom dere ikke så langt? Vi kom kanskje ikke helt, vi sporet litt av med innrømme. Ja, sant, det er fort gjort. Men altså, hva behovet til kundene siden vi hadde 3 forskjellige kundegrupper, så er også behovet veldig forskjellig. Så det som da utfordringen er jo da å spisse seg, da, ikke sant? Hvem er kundegruppen din? Skal man satse på flere kundegrupper, eller skal man spisse seg for å markere seg i markedet? Det er jo det som er spørsmålet. Så der har Thon en utfordring. Ja. Og hvordan kan hotellet møte dette behovet, er jo nettopp da å ta i bruk det som er unikt, sånn som du fortalte fra scenen. Vi ble jo møtt med noen som ønsket å ta oss med på skutertur og se den flotte vidda. Og hun i resepsjonen var der kontinuerlig hvis vi trengte noen ting. Så de gjør jo veldig mye riktig for oss som kundegruppe da. Så egentlig bare forsterke, tenker jeg, de kundegruppene vi har, spesielt dette med konferanse og reiselivsnæringen. Jeg har bare også lyst til å tillegge siden jeg har anledningen, altså at hvis vi nå først snakker bruker og kunde og behov, så virker jo dette tiltaket du har presentert som veldig innertier på de utfordringene vi ser på nasjonalt hold. Så igjen, altså en sånn bekreftelse på at nasjonalt, regionalt, samisk, ikke-samisk, altså det er så påfallende mye lettere å se parallellene enn forskjellene. Det er i hvert fall en liten kommentar til din presentasjon. Ja. Og veldig interessant. Takk. Hei. Hei. Jeg heter Heika Hetta. Vi var nå 4 stykker her og diskuterte. Vi fant ut av Ola og Thon. Jeg tror ikke han trenger noe særlig mer. Så vi går rett og slett løs på oss selv. Nei, altså, det med markedsføring og oppbygging, eller vite hvem kundene er, det er jo en utfordring som må følges opp hele tiden. Og vi hadde litt fokus på Nordland, for alle de her ved siden av meg, de kommer fra Nordland. Så Lulesamisk senter, de har sine kundegrupper, og de mener de vet hvem de er, sånn stort sett i utgangspunktet. Beiva Sami Teater, som er ved siden av meg, de har jo reist Nordland rundt, og de har bygd opp sine egne, hva skal jeg kalle det, egen kundegruppe, som ikke var der før, men som er der. Mannen bak meg, han er fra Bodø. Han vet at Nordland trenger samisk kultur. Og samisk kultur er vel egentlig stikkordet her, for at det er det vi skal selge. Lars bak meg er også sanger og musiker.
Og han spiller for mindre arrangementer. Det er ikke så mange som kjenner til han selv i Nordland. Han er fra Tysfjord. Jeg er en simpel sangesinger, men en joiker fra Kautokeino. Og jeg tror ikke det er veldig mange rundt i ganske land som kjenner til min musikk. Så da er det liksom det at vi skal jo prøve å definere oss fram til kundegruppene, og de må vi nå. Og noen har begynt veldig godt. Beivars har begynt, og du kan jo si selv noen ord. Jeg tenker at det som både Aran som samisk kulturinstitusjon og Beivars Sami Nationalteater har som en utfordring, er at vi skal møte forskjellige behov og forskjellige kundegrupper, forskjellige brukere. Vi skal serve det samiske samfunnet, som er vår hovedoppgave, i forhold til våre egne både utdanningsinstitusjoner og folk rundt våre institusjoner, som ønsker kunnskap, som ønsker en opplevelse. Samtidig så skal vi også nå ut til reiselivet og turismen, det kommersielle markedet, som er en helt annen greie. Felles for dem at de vil ha en god opplevelse av det samiske, som er fundamentert. Men det betyr at vi må jobbe på veldig mange ulike områder. Og legge en strategi for hvordan når vi de forskjellige gruppene. Og det arbeidet er vi i gang med, men Sápmi er ganske stort. Og vi skal også dekke både vårt nærområde i Tysfjord og her i Kautokeino, men vi skal også dekke hele, altså Sápmi, i hvert fall Beivars, har en oppgave å dekke hele Sápmi. Så det blir ganske vidt, og vi møter forskjellige lokale arrangører som er våre kunder. Men det er spennende, og vi har gode produkter. Så det er produktene våre som selger best, tror jeg. Så vi hører hva andre har sagt. Ja. Er det noen flere som brenner inne med noe? Ja, her på bakerste. Mitt navn er Jorg Høen, jeg kommer fra Tromsø og jeg driver spillselskapet The Arctic AS. Litt ting som er litt et spørsmål også. Går du inn og ser på kunden til Tono Hotel, så kan du finne flere forskjellige aktører. Du kan finne en reisende turist, eller du kan finne et selskap. Du kan se at brukeren kan være differensiert i forhold til målgruppe, der en er leisure, og den andre reiser på jobb. Jeg bor selv på hotell, og jeg fant ingen strykebrett på hotellet, så da antar jeg at det fokuset til hotellet er ikke forretningsreisende. Det er mer turist og også lignende. Spørsmålet er, for å skille seg ut i markedet, så må man differensiere seg. Da må man ta et valg angående hvem er det den viktigste målgruppa. Er det da de som kommer som er forretningsreisende, eller er det dem som er turister? Hvor mye skal man spesialisere seg inn på en kunde eller en bruker for å kunne tjene nok og opprettholde behovet? Om man ser på Maslows behovspyramide, så trenger et hotell å gjøre en ting. Gi meg et godt opphold den dagen som jeg skal være der, for at jeg skal være klar til neste dag. Så hvor mye skal man tørre å satse på en målgruppe eller en kunde for å ikke på en måte skremme vekk de andre? Dette er veldig viktige spørsmål. Så jeg svarer litt sånn modig på det, og du skal tørre. Du skal tørre. I forretningsideen så skal du tørre å spisse det. Men det betyr ikke at du skal kutte ut de andre kundegrupper. Så du skal på en måte i forretningsideen, det skal vi komme tilbake til nå, så skal du ta de der modige valgene, og det er de verste vi gjør som bedriftseiere og gründere. Det er å ta de der tøffe valgene og faktisk velge bort noe kanskje. Men når man blir skikkelig god på en kundegruppe og kan alt om denne kundegruppa og de behovene som den har, så blir du kanskje så god også at du kan serve de andre kundegruppene. Så
jeg lurer jo på da i Kautokeino Hotel, hvis det ikke var strykebrett der, hvem de tjener mest penger på, og hvem som er hovedkundegruppa. Ja. Det var strykebrett i gangen. Jeg vil bare si at jeg så at det var strykebrett i gangen. Det er viktig, men det her er et kjempegodt eksempel på hvor viktig de her små tingene er. Når vi driver bedrift, så må vi liksom, vi må kjenne kundene fra før de kommer til oss. Vi bruker å bruke et eksempel når vi går på kino. Så selve produktet som kinoen selv, det er denne billetten. Men hvor viktig er det ikke denne avgjørelsen som vi tar før vi går på kino? Ikke sant? Når det er venninneparet, altså venninnene eller kjæresteparet som bestemmer. Ok, ja. Som skal på kino. Så skal denne avgjørelsen tas. Og så er det en lang reise, og mange aktører, de møter bussen, de møter busselskapet, de møter bygget som kinoen er i, de møter kiosken som kjøper godteri. Så en bitteliten bit av det hele er akkurat det produktet som du tilbyr, kanskje. Og så er det hva som skjer etter at de har kjøpt det, ikke sant? Hva sier de når de forlater deres bedrift og deres produkt? Hva møter de da, og hva sier de videre? Ikke sant? Så det er hele den reisa vi må kunne. Men det er kjempegodt. Jeg trenger egentlig ikke å si noe mer etter at du har sagt ditt. Det var akkurat det jeg ville si. Men veldig gode innspill. Dere skal tynes litt mer på prosess før vi slipper dere. Vi bruker, det her er egentlig litt et eksempel på hvordan vi gjør det på bedriftssamlingen vår. Og da er det litt innledning. Vi vet at bedriftene klarer kanskje 15 minutter med påfyll, og så har de lyst til å jobbe med egne bedrifter, og så er det, man blir litt mer motivert når man også får jobbe litt aktivt innimellom. Sånn her ønsker vi egentlig. Jeg har kanskje ikke presentert meg, forresten. Lone Hegg, og det sa nå for så vidt om Marit. Jeg fikk et lite hosteanfall her, Stian Bedt, under foredraget ditt. Det beklager. Jeg har nettopp sagt at det er fordi at jeg gikk på samisk skireis, så det er egentlig Kautokeino IL sin feil. Jeg gikk 6 mil på ski i motvind for et par uker siden. Men fantastisk med samisk skireis, altså. All ære til dere som jobber med det på forskjellig vis. Og jeg håper at vi kanskje får samisk skireis også med oss i dette programmet en gang, for jeg tror det har kjempestort potensial. Virken er jo for pyse. Så, ja. Så det her er kjempepotensial, og det var så profesjonelt gjennomført. For deg som ikke vet det, så er det 3, 6 og 9 mil på ski fra Finland til Kautokeino. Jeg tror det er veldig stort potensial der. Ja. Unnskyld. Løypen var fantastisk. Så... ja. Rennlederen også. Samme ting er viktig for mange ting, altså. Man ser jo det ofte at ressurspersoner, de bidrar på mange forskjellige områder. Ja, ofte når vi er inne i bedrifter og driver rådgivning, så er bedriftene selvfølgelig opptatt av produktet sitt og løsningen sine. Og spesielt innen kulturnæring så vil jo produktet og klærne, ikke sant, det vil være det man brenner for. Og det er jo nettopp også, det blir derfor at det blir så vanskelig når man skal selge det her. For man kjenner så tilhørighet til det, at det er ikke så lett å skulle selge det heller. Men når vi spør store bedrifter hva de vet, hvem er kundene deres, så er det faktisk ganske ofte at de ikke er helt sikre. For meg så holder ikke det å vite at det er offentlige aktører. Jeg vil vite hvilke offentlige aktører er det her. Hvem er de? Hvor gammel er de som oftest bestiller? Er det menn? Er det damer mellom 50 og 55 år? Altså, hva spiser de til frokost nesten? Altså, vi må vite de her prosessene, ikke sant? For at vi skal kunne gi rådgivning til de her bedriftene, så må vi vite hvem kundene er, og hvordan de fungerer. Hva er det? Hvilke behov er det egentlig de har når de kjøper klær hos Abanti? Hva er det? Altså,
Er det design? Er det for at de skal ha varme klær? Handler det om identitet? Retken som produserer sminke, han brukte å si at jeg selger ikke sminke, jeg selger håp. For det handler litt om, vi bruker å spørre, for de sier, ja, behovet når du kjøper møbler, det er en sofa. Jeg trenger en ny sofa. Det er kanskje ikke fordi at den gamle er slitt. Hva er det egentlige behovet til kunden? Er det praktiske løsninger? Er det for at du ønsker å smykke deg med noe? Det samme gjelder klær også. Hva er det som driver oss som kjøper klær? Og for å vite de her tingene, så må vi snakke med kundene, og vi må gjøre undersøkelser. Så vi ønsker at de bedriftene vi jobber med skal vite masse om behovet, og løsninger vet vi at de har hatt mye fokus på. Vi må jobbe med det også, men vi vet at de er gode på produktene sine. Så vi prøver å få fokuset dit, men de vil gjerne være her, og jeg kjenner meg godt igjen, så vi vil gjerne være på det vi synes er best løsning. Så har vi noen verktøy da, for hvordan man kan sjekke behovet til kundene. Og det kan være observasjoner, det kan være kundesamtaler, og det kan være kundeundersøkelser. Så det kan vi også hjelpe med. Og så er det også hvordan man da skal gjennomføre kundesamtaler. Nå drar vi dere rett inn i rådgivningen, for jeg tenkte å snakke 1 time om programmet var litt lenge, så her blir det et eksempel på hvordan vi jobber med bedriftene. Men det å skulle ha en kundesamtale er heller ikke så enkelt i forhold til å finne ut behovene. For man går jo ofte rett inn i salget, man ønsker å selge. Så det å lytte og faktisk finne ut hva behovet er, det er ekstremt viktig. Og vi bruker egentlig dra det samme verktøyene frem for det offentlige. Fordi at for eksempel videregående opplæring, hva vet vi om hva elevene faktisk tenker? Hva vet vi om hele reisen deres? Hvorfor faller de fra videregående opplæring? Ikke sant? Bare et eksempel. Hvor mye vet vi om hva hele deres reise, og hva som faktisk skjer, og hva de tenker? Så det er verktøy som kan tas i bruk i mange sammenhenger. Vi har en del verktøy. Jeg har vært på kurs sammen med Runar her fra Kautokeino kommune i Lean forretningsutvikling. Det er veldig oppdaterte verktøy der Toyota og The Lean Way står sentralt. Vi har kurset oss i innovasjonsledelse gjennom NTNU og ledet nasjonale programmer i innovasjon. Samtidig så har vi jobbet med mange bedrifter, og vi vet at sunn fornuft er kanskje det aller beste vi har. Vi er nødt til å snakke med bedriftene og finne ut akkurat hva deres behov er. Og det er ikke sikkert at alle teoriene fra USA som er utviklet basert på svære bedrifter passer like godt i Finnmark på mikrobedrifter. Så vi bruker det med sunn fornuft, og vi engasjerer oss i bedriftene og synes det er utrolig artig at vi får lov å jobbe med det her. Dette er en modell fra Sverige. Og det viser, husker du Runa hva de tallene var fra? I fjor, tror jeg. Det viser i hvert fall at det er utrolig mange bedrifter som er oppløst etter 3 år. 32,2%. Jeg ble veldig overrasket når jeg så den her, at det faktisk bare er 8,7% som har en inntjening på svenske kroner over 1 million. Og hvordan er de her tallene i Finnmark? Om vi har dem. Vi har dem kanskje ikke helt systematisert. Men det viser i hvert fall at det er hardt arbeid å lykkes med forretningsutvikling, og man kan aldri legge seg ned og si at nei, nå orker vi ikke å drive med bedriftsutvikling lenger. Det går rett og slett ikke, for da er man ikke her i morgen. Så det er jo det som er det vanskelige, ikke sant? Der du er i produksjon hele tiden, ikke sant? Og så skal du samtidig utvikle bedriften. Så vi gleder oss veldig til å jobbe med det, og jeg tenker at det med tilskudd er jo kjempebra, men du skal klare deg helt fint uten det også. Ikke sant? Du skal ha en forretningsmodell som går sånn at tilskudd blir en ekstra kilde til utvikling, men at man står på egne bein, det er målet. Ja, forretningsplan. Følger litt med klokka, det er. Forretningsplan
Jeg har hørt om konsulentselskap som tar 100 000 for en 100-siders forretningsplan. Vi er ikke der. Forretningsplanen må være noe som er levende. Det er ikke planen som er viktigst, det er den prosessen som man holder på med. Forretningsplanen skal være et verktøy for dere som driver bedrift. Dessverre, og det her har Innovasjon Norge, Oslo også, og sagt selv at det her de ønsker nå å snu litt på det, fordi at man har krevd lange forretningsplaner når man skal søke på tilskudd. Men hvordan kan du lage en god forretningsplan hvis du ikke har vært ute og diskutert med kundene, ikke sant? Det her blir høna og egget, og det blir problematisk. Du kan ha en idé, og du kan ha hypoteser, men du er nødt til å teste dem ut, og det trenger man hjelp til. Det trenger man tilskudd til. Og ja, vi bruker å gjerne si at det kan godt være på én side. Det trenger ikke å være på mer. Det viktige er at du har satt målene. Du skal vise dere litt etterpå. Kort fortalt så skal forretningsideen forklare hva bedriften din skal drive med, mens forretningsmodellen skal forklare hvordan du skal gjøre det. Hvordan skal du tjene pengene? Hvordan skal du møte kundene dine? Og her er vi inne på det som du snakket om i sted fra Tromsø. I forretningsideen. Og det er faktisk sånn at forretningsideen kan også endres underveis. Den er heller ikke statisk. Man må kanskje ta noen runder. Vi har gjort det. Alle bør gjøre det, ta noen runder. Jobber vi mot riktig kundegruppe? Må vi snu oss faktisk? Må vi tenke helt nytt? Og her gjelder det faktisk å finne ut hvor man er helt unik. Hvem skal vi jobbe mot? Hvor kan vi være mest unik? Og hvilke behov har denne målgruppa? Her er Sam McCracken, han er indianer. Overskriften i en eller annen avis var en helt vanlig mann med en god idé. Nei, han var indianer, og han hadde selv gått med for trange joggesko hele livet. Så han visste hvordan det var. Og han visste akkurat hvilke behov de her indianerne hadde. Skoene var for trang. Etter det her så har Nike utviklet et konsept. Det finner du på nettsiden deres også. Vi-modell. Og da blir det en skikkelig kommersiell suksess. Han var en vanlig mann som hadde kjempegod innsikt i et kundebehov. Og så er det å finne det her unike fortrinnet. Hva er det som gjør Abanti unik? Ikke sant? Hva er det helt spesielle? Og det tror jeg skal bli veldig enkelt å finne. Så kjempebra ut i klærne. Og den design. Men man må vite det, og man må spille på det. Kanskje det er enkelt å se hva som er fortrinnet akkurat i dette eksempelet. Her er fra Lean forretningsutvikling, som jeg pratet om i sted. Her er en forretningsidé. Yao Ming betjener basketklubber som trenger å vinne, fordi han er 229 cm høy. SAS sin forretningsidé, i hvert fall for noen år siden, det var at vi selger flyreiser til forretningsdrivende som trenger å komme fort frem. Altså selv om vi private er også målgruppe, så er det det de må spise seg mot. Nå vet jeg ikke akkurat hvordan det er i dag, må jeg si. Og som vi sa i sted, så tenkte vi, nå blir det bare 5 minutter. Men dere skal få lov å ta en liten summerunde til. Det kan være noen av dere har en forretningsidé dere ønsker å drøfte litt, så gjør heller det. Men her er da et eksempel. En gründer skal starte en bedrift som skal tilby opplevelser med rein og reindriftskultur. Det er den grove ideen. Nå skal dere hjelpe han eller hun litt med å finne en god forretningsidé på det. Og da er det en formel som går an å bruke, der du beskriver målgruppa av kundens behov og kjernekompetanse. Du skriver inn selskapet, og hvilke behov de har, og bak for de så skriver du for de, altså det som er unikt med din bedrift og det du kan tilby. Ok, vi prøver oss litt på det i 5 minutter sammen med naboen. Kjør på!
Har dere kommet langt? Hvordan går det? Ja. Vi får ta det var litt liten tid til å lage en forretningsidé, men dere så skarpe at det her jeg sikker på at dere har dratt i mål. Hvem har lyst til å si noe? Fortelle litt om hva de fant ut? Runar, jeg må bare få utfordre deg litt først da. Vær så god. Takk. Ja, vi kom vel et lite stykke på vei her, jeg og min lega her. Målgruppen som vi har sett for oss, det rike tyske turister som ønsker å oppleve hverdagen i reindrifta. Og kjernekompetansen vår vil være at vi veldig flinke å fortelle historier fra storytelling, rett og slett. Men vi kom ikke helt i mål når det gjaldt forretningsideen. Men vi kan vel si at Inga Ragnhild betjener rike tyske turister som trenger å oppleve hverdagen i reindrifta for å bli lykkeligere mennesker. Jaha. Ja, Messi-sida. Sida, ja. Den betjener, vi har ikke spisset det like bra som dere her da, de var ikke rike og tyske. Vår målgruppe tilreisende turister som kommer til Karasjok og ønsker å oppleve noe av det som samiske. Og de kommer dit for å, ja, og det de får det da, vi har lett tilgjengelig sentralt beliggende flokk med Messi-sida der har vi stor spisskompetanse på reindrift, selvfølgelig. Vi er gode til å fortelle om det, for å bryte ned litt myter og lære disse rike og ikke fullt så rike tyske og franske turistene om samisk kultur. Dere har i hvert fall fått et lite innblikk i hvordan bedriftene skal jobbe. Og vi veldig takknemlige for å ha med Abanti, og vi gleder oss masse til å jobbe med dere også, og de andre bedriftene, og veldig glad for at vi vant dette anbudet for Sametinget, og gleder oss veldig til å jobbe videre med det. Og tusen takk for veldig god innsats her i dag på prosessene. Og så gleder vi oss til middag og videre konferanse her. Tusen takk for oss. Ordet spåtene, det riktig. Ja. Hollogito. Tällä soittaa meille dette tässä Hollogito. Jeg vet at her har det vært flere og holdt innlegg, sånn at dere må komme frem så jeg kan dele ut en liten oppmerksomhet fordi dere deler med deres kunnskap. Anne Berit. Voidaan vuosi. Ja tämä vähän häpsiikillä. Alma ei ollut muu voi nissen ollut, mutta herran siinä idättävä numero. Hä? Daga kommer inte. Försökte kolla man nissen ollut vara. På kyrkja. Ja, och det nissen ollut. På. Jag kollar man måste. Ja, voi. Laura nissen ollut. Okej, tällä vi så har ni vis. Det programma meiltä, että miskalta det potto. Ja tässä istellä vuosi jääkä mun mengillä, että mis nu ääläs ja puediti vostallama
sako vuorut nyt vältfall kvarta boddo launikis. Ja, ja. Veldig bra. Det er traskis. Ja,
Ok. Da er du med, Elke-klass. Da begynner vi igjen. Før vi går over til neste bolk, så er det litt praktisk informasjon igjen. Middag klokken 6. Den er her på huset. Det har dere kanskje allerede skjønt. Det lukter godt i gangen, så det blir her. Og det er klokken 6. Men før den tid så skal jeg ønske velkommen til Innovasjon Norge. Margit. Hun er prosjektleder for Innovasjon Norges kulturnæringsprosjekt. Skal få si mer om det selv. Veldig hyggelig å ha deg her. Veldig hyggelig å være her. Og på fritiden så kjører hun scootercross. Jeg elsker det. Ja, det er fra i går da. Hei, Margit. Vi fikk, som Per Olav sa, en fantastisk velkomst her i går. Og for det første så har jeg da spist reinsdyrkebab, møtt en kjent på Pitstop Café, er det det heter, og tatt med på skutertur. Og jeg ville ikke forlate den skuteren. Det var liksom, det var kjempegøy. Jeg tror vi kjørte 70 eller sånn. Det var veldig, veldig gøy. Og så fikk vi møte familien Eira. Sjekket så jeg sier det riktig. Og i en campingvogn som dere sikkert kjenner til, som er veldig unik, som går på Meier. Og der drakk vi kaffe da. Nei, dette har jeg masse å fortelle når jeg kommer hjem. Så det er veldig gøy. Ja, jeg har ansvar for den nye kulturnæringssatsingen i Innovasjon Norge. Jeg er fryktelig glad for å ha fått denne jobben. Jeg er selv gründer, er sosialantropolog, som startet den første sosialantropologiske konsulentfirmaet i Norge. Vi holdt på i 10 år og hadde fryktelig mye gøy, ordentlig sånn levebrødsbedrift. Og underveis så startet vi også en reiselivsbedrift som min mann i dag driver. Og han er litt dyktigere på det økonomiske enn jeg var. Og også en inkubator for kulturnæringer som heter ICADA. Og der har jeg egentlig den største kompetanse som kreves i min jobb i dag. Da. Der hadde vi 80 personer, rundt 30 bedrifter innom hvert år, over en periode på 5 år. Vi holdt til i Mølleparken i Oslo, og hadde da laget kompetanseprogram, og hadde mentorordning, og gjorde mye av det som vi skal gjøre i Innovasjon Norge, og som også gjøres gjennom Samtinget her nå, med kreativ industri. Kjempeviktig. Det er viktig både med det et sted å være, møtes og nettverk, og kompetansebygging sammen med midler. Så alt sammen tenker jeg er viktig. Det er jo flere og flere gründere innenfor virkemiddelapparatet, sånn som meg. Jeg sitter med 2 andre på min avdeling i reiseliv og kultur. Det er, tenker jeg, essensielt for å få til gode virkemidler og tiltak for gründere. At gründerne også blir invitert med inn og ansatt jeg er ikke ansatt da jeg er engasjert, men i 3 år, men ansatt innenfor det apparatet som skal støtte gründerne. Det er kjempeviktig. Og jeg er glad for at også forrige regjering satte fokus på kulturnæringer, og jeg jobber daglig for å sette kultur på kartet, sånn generelt sett. Det er en stor jobb, men man må jo sette seg høye mål. Jeg skal prøve å gi dere et bilde av satsingen som Innovasjon Norge står for nå. Det er altså per i dag 1 person, altså meg, som skal jobbe med dette. Og Innovasjon Norge er jo stort, det er jo 750 ansatte cirka, og det er jo ikke bare meg som har kulturkompetanse. Det er mange som har næringslivskompetanse, men det er også mange som har kulturkompetanse, spesielt i distriktene eller distriktskontorene, så de samarbeider jeg tett med. En viktig bransje for fremtiden. 250 000 drømmer om å starte egen bedrift. 25 000 av de virkeliggjør drømmen hvert år. Og rundt 1500 går nedenom og hjem, men blir erstattet av minst like mange nye.
Det her jo SMB, små og mellomstore bedrifters virkelighet. Og alle disse bedriftene, både små og store, utrolig viktig for norsk næringsliv. Både når det gjelder produktivitet, og når det gjelder vekst og omstillingsevne. Dette tall fra NHO 2013, og Brønnøysundregistrene. Ifølge NHO sier også at disse SMB-bedriftene står for halvparten av verdiskapingen i Norge. Og det sier også, dette liksom andre typer tall for å vise hvor viktig kulturnæringene Og Innovasjon Norge har også tall om at det kvinnelige gründere som klarer seg aller best. Så hvis det noen her, så kvinnene de som har mest sjanse. Og Innovasjon Norges formål å realisere verdiskapende næringsutvikling i hele landet. Og for denne kulturnæringssatsingen så det da nummer 1 å bidra til flere gode kulturgründere, flere vekstkraftige kulturbedrifter og flere innovative kulturnæringsmiljøer. Så dette egentlig den strategien vi har lagt før handlingsplanen for kultur og kulturnæringer kom, og det går jo da hånd i hånd med Innovasjon Norge sitt formål. Så det ikke så rart at vi og Kulturrådet egentlig fikk denne satsingen sammen. Men hva kulturnæring? Per Olav kom innom dette litt tidligere, og det også flere i dag gjort. I Europa generelt så snakker man om creative industries, og da snakker man om hvordan bedriften jobber, altså kreativt. I Danmark så snakker man om opplevelsesnæring, eller opplevelsesøkonomi, som blitt et begrep. Og da snur man på det, og i stedet for å se på bedriften, så snakker man om hva kunden får, altså bort med fokuset fra produktet over på kunden. Noe som jeg liker egentlig veldig godt. Det jo rett til hvordan dere snakket tidligere, ikke sant? Det tilbud og etterspørsel som gjelder hvis du skal klare deg. Og i Norge så har vi jo valgt, eller Østlandsforskning valgte i 2003 kulturnæringsbegrepet som det gjeldende. Det egentlig der det plukket det opp. Og da det jo definert ut fra hvilken fagbakgrunn man har. Og det litt sånn interessant at vi velger det. Og det gjør jo også at det ganske komplekst da. Jeg synes jo det interessant, jeg jo akademiker, og synes det interessant med diskusjoner rundt definisjoner av begrep. Det viktig for å finne en retning. Men for oss som jobber med disse tiltakene og innenfor virkemiddelapparatet, så må vi gå forbi disse definisjonsspørsmålene og heller satse tiden vår på det å gjøre noe konkret for næringen, tenker jeg. Det det viktigste. Og man blander disse begrepene hele tiden, og det kan også være litt komplisert, for det små definisjonsforskjeller. Så jeg tenker at et ønske på sikt jo at man nærmer seg mer det man snakker om i Europa, eller i verden generelt. At man bruker samme begrepene for at det skal være lettere å sammenligne. For hvis man kan sammenligne seg selv med Norge med Danmark, og Norge og Danmark med Europa, og så verden, så ser man jo mer i hvilken kontekst man jobber innenfor, og hvor stor og viktig denne næringen Ja, og så har jeg også, sånn som Per Olav, prøvd å se på hvem disse kulturnæringsbedriftene. Dette målgruppen, og den diger. Det mange bransjer, mange store bransjer. Arkitektur, design, musikk, film, foto, spill, TV og radio, trykte medier, annonse og reklame, kulturarv og kunstnerisk virksomhet. Mange forskjellige typer fagbakgrunn, og derfor også veldig mange forskjellige typer behov. Det jo en utfordring for oss som skal skreddersy kurs og tiltak for denne gruppen. Så vi får jo hele tiden spørsmål om hvordan skal dere klare det med et kurs, eller hvordan skal dere klare det når det så mange mekanismer, forskjellige typer mekanismer som gjør at disse forskjellige 11 bransjene som jeg har definert, får den hjelpen de trenger for å komme opp og frem. Målsetningen jo at bransjen skal bli mer kommersiell og mer profesjonell.
han skal tenke mer, ha liksom økonomien foran her, og tenke inntjening og penger. Det er også veldig viktig, det er et viktig fokus, men det er ikke for alle. Jeg tenker at denne satsingen bør tilpasses de som virkelig ønsker å opp og frem, og de som ønsker å bli store, og for alle de kulturnæringsbedriftene som ønsker å være en livskvalitet.com-selskap, må jo få lov til å være det. Det må være også noen tiltak for de også. Men denne satsingen er først og fremst for de som ønsker å bli store. Så denne interessen for kulturnæringer og for definisjonen kulturnæringer synes jeg vi da skal gå forbi. Satsingen er for mange, og det er kanskje bra akkurat i en sånn startfase. Så får vi på en måte samlet tallene og vist hvor viktig det er å satse på disse gruppene da. Så er vi da over på det som mange har snakket om i dag, så disse tallene. Kulturnæringen har blitt en kjempestor del av norsk økonomi, og er jo veldig viktig for fremtiden. Det er det fryktelig mange rapporter som snakker om. Så antall sysselsatte har økt med 50% på 10 år, og verdiskapingen har steget med 77%. Det er en sånn annen måte å si det på. Men lønnsomheten er lavere her enn i norsk næringsliv for øvrig. Så det vil si at bedriftene får mindre igjen per omsatte krone. Og her tenker jeg det er grunnlaget til at vi har handlingsplanen og til at denne satsingen er satt i verk. Opprinnelig var det tenkt 15 millioner i året, altså 5 millioner fra Kulturdepartementet, 5 fra KMD som det heter nå, og 5 fra NFD, Nærings- og Fiskeridepartementet. NFD har trukket sine 5 millioner, så nå står vi igjen for inneværende år med 5 millioner til Innovasjon Norge og 5 millioner til Kulturrådet, bare sånn at dere har litt sånn tall på det. Så det er jo ikke en sånn kjempesatsing, men vi håper på og jobber for at dette her også, at NFD også blir med neste år, og at det fortsetter utover de 3 årene som vi ser for oss. Det er viktig. Så målsetningen er økt verdiskaping og profesjonalisering gjennom en rekke kompetansebyggende tiltak som jeg kommer tilbake til. Og tall er jo et veldig universelt språk, og det er viktig, som det har blitt poengtert her tidligere, å snakke næringens språk da. Telle og passe på og på en måte løfte behovene på den måten. Derfor har jeg også tatt med, snakket i går med Solveig og noen flere andre, om en som heter David Crosby. Han er økonom og jobber som professor i Sydney, Australia. Jeg tror det er faktisk 8-9 år siden han kom med denne modellen. Men det er hans bidrag til å forstå økonomiske ringvirkninger av cultural industries, eller kulturnæringer. Den er litt kompleks, men hvis dere glemmer liksom de der firkantede boksene og ser på den svarte kjernen, så vil jeg bare illustrere det med et eksempel. Alle kjenner Astrid Lindgren. En eller annen satset en gang på Astrid sin første bok. Det er den midterste svarte kjernen, og da får jeg liksom frysninger. Tenk å se det. Det var en dritgod bok, tenkte denne personen. Det var ikke alle som tenkte det. Jeg satser på det. Og da var vi jo i gang. Og så kom vi til dette Other or Creative Industries. Så ble det jo flere og flere bøker, og også TV-serier, eller barne-TV. Det er den sirkel nummer 2. Og ikke nok med det, det ble jo internasjonalt, det ble jo kino, det ble andre typer produkter ut av dette her også, merchandise, som er da the wider cultural industry. Og sist men ikke minst, så ble det for noen år siden skapt Astrid Lindgrens verden, som er en kjempesuksess, hvor opplevelsesnæringen det er stormende jubel til Astrid Lindgrens verden, hvor du kan dra og få oppleve alle de figurene fra hennes bøker i levende live,
og føle på denne reisen da, som hun prøver å skape gjennom ord. Og Astrid har jo også oppnevnt et eget råd, hvor hennes gamle venninne sitter i et styre, så den som daglig leder på Astrid Lindgrens verden, må hele tiden sjekke med de gamle damene om de faktisk gjør en riktig jobb. Om det er riktig skilting, om det er riktig mat, og så videre. Så hun har bevart da med sin sånn arv og sine retningslinjer ved å ta vare på det etiske og det som hennes kjerne da. Helt fra den begynnelsen, den der Core Creative Arts, med hennes virke, helt i ytterste forstand da, det som tilknyttede næringer. Og det jo det som David Frosty kaller for spilleffekt, eller som jeg kaller for ringvirkninger av kulturnæringer. Og der har vi jo egentlig bare så smått begynt å forstå hva kulturnæringer egentlig kan bety. Og vi snakker om økonomisk verdi, men hva med den kulturelle verdien? Og i den kulturelle verdien så snakker vi om symboler og tradisjoner og ritualer og alt dette som egentlig er mitt sånn kjernefelt, antropologisk felt. Og der har vi jo ikke noen måltall. Vi snakker om verdiskaping innenfor reiseliv, og New Zealand veldig foran i forhold til å slutte å tenke taks eller telle antall turister, og gått over til å måle verdiskaping. Så det har vi begynt å se litt på nå. Hvordan måler de verdiskaping for et helt samfunn eller for en kultur? Der tenker jeg, hvis vi klarer å finne noen holdepunkter der, så har vi kommet langt for å sette kultur på kartet. Ja, så vi jo tilbake til saken. Innovasjon Norge og Kulturrådet. Per Olav og jeg snakker jo sammen ofte, og jeg kan jo si på min egen del, jeg veldig glad for at vi har faktisk pålagt å samarbeide. Og i en av mine tidligere jobber i noe som heter Forum for kultur og næringsliv, eller Arts and Business, så var jo samarbeid kjernen i all type forretningsutvikling. Og jeg synes også det veldig flott at vi i virkemiddelapparatet også må samarbeide på tvers. Det kjempeviktig det at jeg har et næringsaspekt i min bakgrunn, og Per Olav det kulturelle, og det å kunne kombinere både vår, men også våre organisasjoners kunnskap inn i det arbeidet vi gjør, ekstremt viktig. Mye godt som kommer ut av det. Ja, vi begynt å opptre i par nå jeg jo regnet med nå da, men vi pleier å opptre i par, stort sett. Og vi har 4 satsingsområder. Per Olav har jo tatt allerede den nummer 4, samlokalisering. Men jeg skal kort ta oss igjennom de 3 første. Kompetanse, det det gjelder i denne kulturnæringssatsingen. Det første, altså det vi gjør her ligner jo veldig mye på det som kreativ industri gjør, og som gjøres i mange regioner faktisk allerede. Og det bra, tenker jeg. Da svarer jo disse tiltakene til noe som allerede i gang, og følger på en måte den trenden, ikke går på tvers, så det superbra, bare sånn at det sagt. Og Fram Innovasjon og mange av de programmene som Innovasjon Norge allerede har, veldig bra. Og dette skal komme i tillegg, ikke være en erstatter for, og vi prøver på en måte ikke legge noe på toppen av og på en måte forvirre mer, og det liksom kommunikasjonsutfordringen vår da. Men jeg jobber nå med, siden jeg begynte 7. oktober, så har vi sikkert 40-50 møter med forskjellige typer gründere og næringsaktører, vært på masse fagkonferanser sånn som dette, og spurt alle egentlig hva det kulturnæringen trenger. Og tilbakemeldingene, og etter å ha sett på alt dette og snakket med mange, så har vi kommet frem til at det forretningsforståelsen som vi må begynne med. Og det jo egentlig det som også har blitt snakket om her. Sånn grunnleggende forretningskompetanse. Sant? Og det på en måte ønsker jeg å tre inn i den bedriftens verden, og ønsker jeg å være der, eller ønsker jeg bare å holde på med mitt. Og hvis du da har gått inn på forretningstankegangen, så kan vi følge på med veldig mye annet som vi har. Men det første kurset da, det skal bli lagt ut på anbud, eller det legges ut et anbud i løpet av nå
3 uker, håper jeg. Jobber for det. Og da kan jo tilbydere fra hele Norge være med, så hvis dere kjenner noen, så må dere bare si fra. For vi ønsker jo det aller beste selvfølgelig for dette programmet. Og det noen kriterier som jeg også jobber med, men det skal være en sånn første inngangsport da. Men det som vi gjør annerledes kanskje enn kreativ industri, det jo det at disse bedriftene som jeg sa innledningsvis, de må allerede ha begynt å tenke litt kommersielt. De trenger ikke å ha bestemt seg helt, og de trenger ikke å være store, de kan være enkeltpersonsforetak, men de må på en måte ha den iveren etter å bli bedrift da. Så fokus på forretningsforståelse. Og vi har jo også andre kurs, så dette blir en del av en kursportefølje da, til Innovasjon Norge. Vi har allerede opplevelseskurs, som veldig interessant for alle her også. Opplevelseskursene har gått, senest var de i Tromsø, tror jeg. Kjempefin tilbakemelding fra disse. Det noe som heter Mimir, som Jorid Pedersen, tror jeg heter, som driver det. Det også pakkekurs og servicekurs og vertskapskurs. Dette jo for reiselivsnæringen, men vi ser det at det veldig mange felles trekk ved både reiselivsbedrifter, kulturnæringsbedrifter og andre små bedrifter. Det også spørsmål her om de samiske kulturnæringsbedriftene annerledes enn andre kulturnæringsbedrifter. Jeg tror jo ikke det. Jeg mener at det mye av de samme utfordringene i forhold til dette ICADA-programmet, den inkubatoren, så gjorde vi en undersøkelse blant akademikere, vi var involvert, kunstnere, designere og arkitekter, ganske forskjellige typer bransje. Og de hadde de samme behovene og de samme spørsmålene. Veien frem til målet suksessrik bedrift kanskje litt forskjellig, men den oppstarten og der som virkemiddelapparatet skal komme inn, den pushen opp, der trenger de mye av det samme kontakttilføringen. Ja, jeg tenker at det mange likhetstrekk. Så det kompetanse. Så har vi mentortjenesten. Både mentortjenesten og bedriftsnettverket, det noe som allerede eksisterer i Innovasjon Norge. Så her det snakk om som jeg har jobbet med det siste, å se på en skreddersøm da, eller trengs det en skreddersøm for kulturnæringene. Og her synes jeg at det trengs noen forskjeller. Altså fra en vanlig bedrift som etablerer seg, og søker på å være med i for eksempel bedriftsnettverksordningen, så kan det være lettere å få innpass enn en kulturnæringsbedrift. Det gjelder for eksempel hvordan du skal bidra med egenkapital inn, hvordan du har krav om at du skal ha etablert bedrift og vise til at du skal være ansatt for å eventuelt føre timer. En del sånne typer kriterier som vi ser på muligheten for å tilpasse. Og når det gjelder mentortjenesten, så det en del kulturbedrifter som får mentor allerede. Mentortjenesten da sånn at, for dere som ikke kjenner den, en kjempefin tjeneste for de som, hvor som helst i bedriftens livsløp egentlig. Hvis du ønsker en mentor i en oppstartsfase, eller også en vekstfase, så kan du søke Innovasjon Norge om midler til å lønne mentoren. Og så matcher Connect mentor og bedrift. Så det vil si at mentoren får lønn, 50 000 kroner fra Innovasjon Norge, på å veilede bedriften i alt fra 2 måneder til 1 år. Så det ca. 40 timer med mentor. Gren, hjelp meg. Ja. Så 40 timer. Så det også en veldig, veldig fin ordning. Så kompetanseprogram, som vi må kalle kurs da, mentortjeneste og bedriftsnettverk. Det det som vi har på trappene. Så hvordan kan vi bidra til at kulturnæringene blir bedre? Vi gått i gang, som jeg sa, og det første jeg har lyst til å nevne, selv om det står som nummer 2 dette oversiktskartet, kulturnæringskartet over kulturgrunnene
gründerens livsløp. Det kom til sånn at Charlotte Engelmark, som har jobbet i Introfondet, og nå jobber i Oslo kommune, og Per Olav og jeg, så på en mulighet for å lage et produkt. Siden jeg gründer, så ønsker jeg også å ha noe konkret, et produkt å jobbe. Ikke bare på en måte bidra med den vanlige listen, men du må gjøre noe ved siden av, noe som du brenner litt for. Og dette kulturnæringskartet kan dere se for dere, vi har ikke noen tegninger ennå, men da en linje over bedriftens livsløp fra tidlig fase til internasjonaliseringsfasen. Og det vi nå jobber med, kartlegger, kompetansen på bunn og kapitalen øverst, eller var det motsatt? Det var sånn. Og så ser vi nå på, først så ser vi på våre egne organisasjoner og plotter inn hva det som finnes av tilbud, reelle tilbud for kulturbedriften. Bare de tilbudene som kulturgründere kommer innenfor og har mulighet til å søke på og delta på. Og så begynner vi med en pilot som tar for seg Oslo og Tromsø. Og så jo målsetningen at vi lager sammen med en liten designbedrift, håper vi, får til en modell som som såpass interaktiv at vi kan sende dette kartet rundt, så andre også kan plotte inn sine virkemidler for kulturbedrifter. Og dette jo et verktøy for både virkemiddelapparatet, for det første som Per Olav også sa, dette med at vi ser jo da lett hvor det hull, hvor det på en måte vi trenger å satse mer, og hvor det vi har dobbelt opp. Men tenk deg å sitte da som rådgiver i Innovasjon Norge, og så har du et kart som du kan legge mellom gründeren og deg som rådgiver. Så hører du på gründeren, og så sier han, du kanskje her i bedriftens livsløp. Da ikke Innovasjon Norge noe for deg enda. Da må du gå til Oslo Business Region, eller hva det for noe. Kom tilbake til oss et litt senere tidspunkt, og så kan vi hjelpe deg. Og da samme ting, ja. Og da har du på en måte et virkemiddel i rådgivning, men også da på nett, ikke sant? Sånn at gründeren da kan gjøre, hvis du ikke ønsker å ta et møte, så kan du også orientere deg på nett. Så det blir veldig bra, kjempebra. Vi håper vi kan lansere, eller i hvert fall snakke litt mer om det på kulturlæringskonferansen i Tromsø. Jeg vil også ha nasjonal konkurranse. Hvem den beste gründer i landet her? Et nasjonalt opprop, 3-4 steder i landet, som distriktskontoren i Innovasjon Norge kan arrangere, og Tromsø veldig interessert. Egentlig interessert i alt. De veldig aktive. Og med en konkurranse da, hvor vinneren får bli med til Creative Business Cup i København, som en årlig kåring av verdens beste kulturbedrift. Visste dere at det fantes? Det jo genialt, tenker jeg. Det en veldig god måte å få vise frem hva Norge står for. Og da lærer de mye og kan vinne store summer penger. Og i tillegg til det så har jo virkemiddelapparat generelt og Innovasjon Norge også spesielt en utfordring med å kommunisere. Det nummer 3 her. Vi og jeg jobber jo for at vi skal kunne klare å kommunisere bedre med gründerne, på gründernes måte, med blogger og artikler, det har jeg fått gjort litt av, men også på en måte på konferanser og andre steder. Og gjerne da at Per Olav og jeg kan fortelle litt sammen, sånn at Kulturrådet og Innovasjon Norge også der kan vise hva vi gjør sammen. Da. Så det det vi ønsker. Dette min nærmiljø, tror jeg Meyers gate. Jeg tenker litt sånn, jeg kan avslutte 2 minutter, det greit? Ja. For 3, ja. I Norge så har jo foredling av råvarer vært vårt kjerneprodukt. Og sakte, men sikkert nå så går vi inn i en ny tid. Og selv om kulturnæringen ikke har blitt tatt på alvor lenge, så begynner vi nå å se mulighetene. Næringspotensialet stort. Bare på europeisk nivå så satser de jo 1,8 milliarder euro på Creative Europe. Ikke det riktig, Reidar? Ja. Og det viser jo hvor enorm
stor tillit også Europa har i kreative næringer. Det sett på som en viktig både ressurs, men egentlig et krav til bedrifter i dag å tenke kreativt for å kunne omstille seg raskt for tiden og virkeligheten forandrer seg utrolig raskt. Og her har jo kreative og kulturnæringer en enorm kompetanse, en uutnyttet ressurs, mener jeg. Så samarbeid på tvers og co-creation ser jeg på som en nødvendighet for fremtiden. Så jeg tenker at dette bare den spede begynnelse. Vi nå bare litt grann og godt i gang, men det kommer mye mer. Og så må jeg avslutte med bildet som Magne tok av meg. Det fra i går. Det var kjempebra, og det veldig mange som har likt det på Facebook. Det veldig kult. Så det var den beste scooteren til hele verden. Det var bare utrolig bra. Så tusen takk for meg. Og så Oyugitju? Nei. Oyogitu. Ja. Takk for meg. Tusen takk, Margit. Du skal også få en kopp. Tusen takk. Selv om det samiske slektsnavn. Ja. Og det også design i det. Så bra. Tusen takk. Hjertelig tusen takk. Vi skal ta en debatt, litt diskusjon. Vi har noen minutter, og vi kan også spørsmål til direkte spørsmål til Margit om det noen som vil ha det, eller så utfordrer dere litt på en diskusjon. Men det noen som har direkte spørsmål til Innovasjon Norge, det som kom fram her? Først om vi klarer å engasjere dere på slutten av dagen her. Men ja, det var jo flere som har vært inne på det her med hva det samisk kultur, eller Margit, hva det kulturnæring trenger. Og vi kan stille det spørsmålet, hva det samisk kulturnæring trenger? Det grunnleggende forretningsutvikling som hun var inne på, eller det andre ting vi trenger? Utgålfylke. Isto. Monamalla kääritinin kupriihta. Monan vektytsyöde taitara piikkä. Mun porkan saami taitaradis STRs ja porkan on tuppe pachilkuhtaja. Pois alkussa, että puhtaa taitara tai kiejön munan haalista. Tällä puhtajan miellä edset fitnudalla ja edja parkot. Äije niemo lärsat parkot. Tällä on enässä park era parkuun, kun edset taitain. Ja tannella vähän vaahakko ei puhtaan tähtiä tuota alkaa tai lähtee kreatiivindustria på nasia i puhtaan dokumikkita nuotta midytsimme sähtän tälle distribueritan
nästa kuekti tjötte täitarita. Tämä tässä puhutaan, että tämä kohdistuu på kulttuurnäring, kulttuurielämys. Ja, mutta mun mielestä samekulttuurilla era och dajakulttuura. Samekulttuurilla kokcha nemo ja tarpsuvo defineeriu. Ta kokcha vois puo min tuimai arkapäiväs mielteläs. Tällä karvoda, medalla vuoroda, medalla johtin ja vaistun häällistallan, muistelattan ja joehkitinka. Ja Tannella mun mielestä hujärjestelin tässä tjötsuu tällainen kihpais, mikä kohtaa viitjun tässä. Tällä on definitiona. Ja det tjej hela norska kulturelli, det är just det samma definitionen. No, että saamme ikkistä samma definitionen den kulturella usein kuin taas. Ja tällä tietysti pähtsän, että min muistelan vierut, min bygdstämme, min luontuukieväämme ja maita ei luhti. No, että tämä mun mielestä arkki, tässä tjötsy tämän uudemmillikoilta majat tarkkaan. Tuhk tämän saamikulttuurilla usein. Mun mielestä arkki tuhk tämän saamikulttuurilla, millä vuodu. Aina missä alkaa haluta, että mihin vuodu. Tämä vuorkosattiin, napanassia, kun miaikut outan tai takmaidia. Tällä että saamikulttuuri, millä vuodun. Ja det alkaa tämän vuodun te pitchate muu alkaa tämän tai outana, tai muu huksi tämän viitasakta, tai muu namnetaan mannupuutus. Taitevat. Ja nemmun Strömmar. Ja. Aha. Tällä jo äsken. Tämä mun millä haluaa tai äänestelän saametikin mä tiedän että tämä ei kuitenkaan täiti det piachin tälle taita elähussa niin inki kulttuurielähussa. Aina kun tässä tjötju mä tiedän te tjötju tätä taita ja kulttuur ja muhtun sais tjötju media ja kulttuur ja nuppi sais fasse turista ja kulttuur. Ja att alla då täcker och lika så ni vill då så bitu. Nu att jo. Mun arvali mai täcker den att coachri den taita jo taita den ektu jo kulttuur ruudaida en ektu jo ruotapel saametikke. Ja tällekin hui liikkuekin tässä tämän aina kun tuolla tämä chout hui ollut siinä vättisvuodai niin että tämän defineerimaan taafus kun kulttuurilla nu ollut ja det kulttuuruudai ja tai kieva hämmä ja tässä mä lyhtsä vara mankalahka tuon onkin defineeri herralahka tämän taita och den kulttuurin millä ulla yökkitinki. Ja det tar ju hur jag lärde mig den då jag på nassi sametikkipäällis sametikkipäällis mitä era päällis tänä että saamisa servuda ja että as tai saami servuda tällä äska mä teker huksen daasis
Lapslemmerstäppi ja täällä on jäljellä älhyauta uhkas. Miihtahna oktivuot. Jäljellä tässä leikki katsota, että mokkär haastattelusta lyhtsä tällä taitteri ja mun haluan tällä taitteri pääls. Tammi moi millä erhustan tämän stora servoda ektui saamela ektui det satan outimers på pitch mahkas tänne mo otsudit taita maailma ja tässä valtaan outimers tälle kiittellä suola. Norkasta jäitä mi kutsuvu nulla ja ruotasta jäitä mi kutsuvu fiili. Taparik hautti taaja kiittellä suotta puolta maailma. Ja tämä on niin lohpi vält saamikel kiittito. Ai alkaa varjutoi, kun on ollut hierä parkot, mutta tämä hierä hikau. Mutta jo ehkä olisi verratti tälle säämeläs iäs oht tai markka niitä purpuriikkaan. Ja kirjachalli särvi taidan. Tämä raakadi antologia, vaatjaidassa, maanai Pariisi, Salon du Livre, vihta kirjachalli, lekkitän antologias, meiltä ja kolmas otso den skjetetussa läädussa ända på Paris. Jorkalahti kiitti franska kieli. Ja det var tähän otsudihtan toppeli. Ja noppi auto märkka mi mennestuva nopuudestali teattersärvi, läididen luetteliikkadussa, kohkusas programma, otsan ruuda ja raakkadan ja toppelekki tätä professionella nieftäret. No tätä striimekke, tätä pohja striimekke dan. Det pohti järjeltä ahtatte aio siippaide dookko riksääneni dookko ja dookko, mutta teillä ni jokteki tusteta. Mo aiston adjutan sijoitetussa ja pohtiekkarotsa. No, joo, ja det mun Innovation Norge haalaidaan tänne tuopai definitionen pirra. Ja tässä paljon nyt sen takia mun on täällä puastut älkään tänne, että mielet mä defineerin huolta sitten tämän elähusa, kulttuurielähusa. Mutta det liikus då että tässä ei tuossa ruudella saarvu, mutta kulttuurilla saarvu. No että tällä mun mielestä skal räkta att mi färt inte mötte uudul definierit den Oli mangmoskad. No, jag kiihtuu det Kiitos Britta. Tällä ei juoma teystes Britta Mangavel. Tom sa. Jag ska fortsätta på norska. Jag syns det är lite intressant det här att det blir tatt upp kulturnæring och inte näring. Och då är det spørsmålet, är det fordi att vi som driver en kulturnæring driver det på grund av att vi lager kunst? Och om det är musik, om det är spill, om det är arkitektur, så har vi lidenskapen i det vi producerar. Så att det att jag drar på en kulturnæringskonferanse, ser på hvordan min kunst kan øke min inntjening og øke lønnsomheten i selskapet. Og det er derfor for meg at det heter kulturnæring. At min kunst kan bli en næring for meg og mine ansatte. Og i den forstand skiller det for meg i alle fall definisjonen næring, som da jeg selger en pakke med majones på Rema 1000, i stedet for at jeg selger et spill som jeg har brukt 1 år på å utvikle. Jeg selger en del av meg, fordi at en del av meg er den kunsten som jeg produserer, som da det sluttproduktet som skal betale husleia mi, skal betale lånet, skal gi meg smør og salt på bordet. Så jeg synes det er veldig viktig med en sånn her konferanse som kan gi meg en forsterket inntrykk og opplevelse i forhold til det å kunne tjene penger på kunsten min. Det var litt, jeg mente å fortsette litt på det hos hvis jeg forstår det. Takk skal du ha. Nå Svanhild, en annen ting dere, mens
går dit, så det jeg også kommer til å spørre om, eller utfordre dere på, det er jo, tør vi satse på samisk kultur som næring? Eller tør vi erobre verden med samisk kultur, med våre produkter? Brita var inne på det her med i Paris, de her forfatterne var der og opplevde et stort engasjement. Så tenk på det mens Svanhild, vær så god Svanhild. Ja, jeg heter Svanhild Andersen, og jeg jobber på Sjøsamisk kompetansesenter i Porsanger. Du spurte, Magne, om hva trenger samisk kulturnæring? Og da tenkte jeg at jeg var nødt til å si at samisk kulturnæring trenger kunnskap om samisk kultur. Det har vært vist tall her som viser at de fleste kulturnæringsutøvere bor i Indre Finnmark. Og det har i den grad man har snakket konkret, altså hatt konkrete eksempler, så har det vært fra reindrift, altså i tillegg til design da. Vi vet jo, det er en kjent sak at det fortsatt er lite kunnskap om samisk kultur og samfunn, altså utenom det som vi har lært på skolen da, altså der er det jo gjerne det som er mest forskjellig fra det norske som presenteres på skolen, og det er reindrift og Indre Finnmark, og det er veldig bra, og det skulle gjerne ha vært mer av det også. Jeg tror jo det er behov for mye mer kunnskap om reindrift. Men samtidig så er det store samiske områder som rett og slett er veldig lite profilert, både i skolen og i media. Så jeg tror at Sametinget har en jobb å gjøre der i lag med kulturinstitusjoner rundt omkring, og så jobbe frem mer kunnskap om samisk kultur, for å få et bredere grunnlag til å utnytte, eller til å skape samiske kulturnæringer. Ellers så vil jeg bare si at jeg synes siste taler som snakket om altså det her med samisk kulturbegrep, og er det sånn at man bare kopierer fra Innovasjon Norge og norsk forståelse? Det synes jeg er et godt spørsmål, fordi at man kan få en fornemmelse av at kulturnæringer blir definert altså som kulturutøvelse, mens ja, det med fortellinger, livsform og så videre kanskje faller litt ut. Jeg tror nok at det er noe som se litt på, altså ikke lage en helt blåkopi av norsk forståelse. Ja, hei, mitt navn er Johan Sara. Jeg er musiker og komponist, og driver et plateselskap som heter Sterna. Og vi gir ut samisk tradisjonsmusikk og kontemporær/ny musikk. Spørsmålet, tør vi å satse på samisk kultur? Ja visst, det gjør vi. Jeg er et glimrende eksempel på det, for å si det på den måten, ikke for å skryte av meg, men det er viktig, kjempeviktig at vi satser på samisk kultur. Jeg er en etterkommer av en samisk kultur. Jeg har som målsetning å satse på samisk kultur, primært musikk da, som er mitt fagfelt. Og det er en ressurs. Det er en ressurs som vi har i dette landet, som er veldig viktig å ivareta og forvalte på riktig måte. Den ressursen må vi bringe frem til våre nye generasjoner på en veldig fornuftig og god måte. Og da er det ikke bare Sametinget som må ta ansvaret for
dette et nasjonalt anliggende. Et nasjonalt anliggende ansvar. Og jeg har gjort det til et prinsipp at hver gang jeg søker om tilskudd til plateutgivelser for samiske artister, så sender jeg en søknad til Norsk kulturråd også. Og jeg vet at det kommer et avslag, garantert. Og jeg kan med handa på hjertet si at det er en god del søknader som har gått til Norsk kulturråd, men jeg arkiverer de avslagene i en banankasse, og den bunken blir bare større og større. Er det virkelig så at Sametinget alene skal forvalte en nasjonalt anliggende ressurs? Eller kan Norsk kulturråd gå inn og være behjelpelig med å ivareta vår nasjonale arv? Det gjelder jo ikke bare samisk musikk, men det gjelder jo norsk folkemusikk også. Altså, noe så genialt og genuint som vi har i dette landet, bør vi kunne forvalte på gode premisser. Takk. Takk, Johan. Var du der ved siden av Svanhild? Ja, jeg heter Bortdokkema. Ja. Jeg heter Stig Morten Kristensen, og jeg kommer fra Pite Sami Senter. Jeg tror, og min oppfatning når jeg har vært og formidlet hva jeg driver med, og formidlet den pitesamiske kulturen, og prøver å prate om det, så er det rett og slett at det samiske er i mange sine øyne det unike, det moderne, det eksklusive og det eksotiske. Det er musikk, og det er en rekke andre ting. Når det er sagt, så var ditt innledningsspørsmål hva er det samiske kulturnæringen trenger? Det ble en pratet på at trenger å gå ut av landet, der dra til Paris, få bøker i Paris. Men vi har tross alt et hjemmemarked også. Jeg tror at det aller viktigste samiske kulturnæringen trenger det å bearbeide sitt hjemmemarked. Det kan gjøres på veldig mange måter. Det er å få sterkere institusjoner, jobbe enda hardere med å integrere de som gjerne vil jobbe med sitt språk, som vil jobbe og lære mer om sin bakgrunn, rett og slett. Jeg tror mange små bedrifter, om det er i Karasjok eller Kautokeino, eller om det er på Snåsa, hvis de klarer å utvikle hjemmemarkedet sitt, hvis de klarer å få hele Sameland til som marked, så tror jeg mye er gjort. Men for at vi skal klare det, så må vi ha blant annet sterkere institusjoner. Vi må arbeide mer i lokalmiljøet, mange plasser. Noen plasser gjør de det bra og er synlig, men det finnes mørke flekker, dessverre, i Sameland. Takk. Takk skal du ha. Jeg heter Heika Hetta fremdeles. Johan Sara synes jeg sa veldig mye klokt her. Jeg mener også det at det er faktisk et nasjonalt ansvar at samisk kultur, som da har vært i noen tusen år i dette landet, også er et norsk anliggende. Det er ikke bare så at vi samer skal løse det problemet. Og jeg pleier å si det slik at staten er ansvarlig for å tilrettelegge at vi kan drive for eksempel med musikk på det nivået som vi makter selv her.
Og det betyr ikke at vi skal ha samme institusjoner som de norske. Vi skal ikke ha norsk opera, eller samisk operabygg. Det er ikke behov for det, tror jeg. Men vi skal ha noe som tilfredsstiller de behovene som vi til enhver tid måtte ha som kulturutøvere. Og det som jeg savner mest her, det er jo faktisk kompetanse. Vi har den genuine kompetansen, at vi kan joike, vi kan spille og sånn. Men det finnes ikke noe samisk kompetanse-oppbyggingssystem som for eksempel i musikk. Det er helt fraværende, dessverre. Det vi opplever blant annet i forhold til for eksempel NRK, vi som da jobber med samisk musikk, det er at vi får ofte det svaret at deres musikk holder ikke kvalitet. Og det, for eksempel P3 spiller aldri samisk musikk. Og de tingene er jo at når man da, ofte når man for eksempel i radio snakker om rootsmusikk, så er det de kan godt spille en sånn amerikansk gammel bluesmann som sitter på en trapp og spiller gitar, men de spiller aldri bongoante for eksempel, som en genuin joiker fra Kautokeino. Så sånn er liksom hverdagen, at vi ligger litt der, litt bak der. Vi har den genuine kompetansen, tradisjonskunnskapen, men vi mangler liksom litt at det blir tilfredsstilt, for eksempel i forhold til NRK sin musikkvalg. Så for at vi skal kunne selge og tørre å selge samisk kultur ut, så er vi også nødt til å få den drahjelpa fra norsk hold, at vi kan kvalitetssikre disse her tingene. Og penger er selvfølgelig viktig i den sammenhengen, og institusjoner. Takk. Rita Karita. Rita Karita er jo en multikunstner. Jeg heter Rauna Karita. Rauna Karita, herregud. Unnskyld. Rauna Karita. Jeg tror også det at vi mangler felles nettverk for å komme ut. Jeg tror kanskje vi hadde hatt altså på distribusjon av de tingene som vi lager, om det nå er bøker, eller musikk, eller andre produkter som vi jobber med, så blir vi sittende litt sånn hver for oss og prøver å komme ut. Og det er ikke bestandig vi når frem til de store markeds, for eksempel innenfor musikk, da de som distribuerer mest musikk. Dit kommer de største artistene, men kanskje ikke bredden. Så jeg tenker, det er jo en oppgave også for flere å ta tak i, at vi klarer å lage felles distribusjonsapparat som kan kjøre produktene våre ut. For vi har jo gode produkter, men vi klarer ikke å rope høyt nok, eller være nok synlig. Så der tror jeg også at vi kan få samarbeid mellom flere aktører. Jeg tror også at institusjonene er viktige som nav i lokalsamfunnene, og at de større institusjonene kanskje også i samarbeid kan fungere som et nav som får med seg flere mindre bedrifter. Og at man sikrer det og styrker det, tror jeg er viktig. Så, men vi er på vei, er vi ikke det? Vi er på vei. Takk skal du ha. Mona tar utfordringen på å svare på det her med NAV. Nei, jeg vet ikke hva du skal svare på, men... Oi, da. Vi har jo et veldig spennende prosjekt i vårt område, som vi bruker å kalle det for. Senter for nordlige folk og Riddo og flere kulturnæringsaktører har skapt noe som heter Kultursida, som da skal bli en arena og nettverksbygger for kulturnæringsaktører. Vi skal se hvordan senteret kan være til hjelp for kulturnæringsaktører i regionen, både som fysisk ramme og ellers. Og også hvordan Riddo kan bidra og være til hjelp for flere kulturnæringsaktører. Vi er ikke kommet veldig langt, men vi har begynt. Og en ting som vi har snakket om på de møtene våre er et slags konjunkturbarometer for samisk kulturnæringer. Hvordan er ståa? Hva er behovene? Hva er trendene? Som kan være en slags inspirator for
kulturnæringene våre. Noen som kan fortelle fakta. Hvor mange turistbusser det som kjører forbi her? Som vi faktisk bare kunne ha vinket inn. Altså, hvordan skal man gjøre den biten? Hvor mange det som faktisk hadde hatt behov for kompetanse om våres syn på våres kulturskikker og våres myter om nordlyset? Vi har så mange muligheter, og så mye som vi kunne ha inspirert våre nyetablerere, eller som tenker på å etablere seg. Med fakta og kunnskap kan vi gjøre det. Og det I hvert fall en ting jeg håper Sametinget også kan hjelpe oss med. Vi vil gjerne være med og bidra på det, kultursiden. Tusen takk. Siden vi var inne på litt med reiseliv, jeg hadde litt lyst til å utfordre dere på det. Altså, hvordan kan vi dra nytte av hverandre? Altså kulturnæring og reiselivsnæringen. Selv om vi reiseliv gjerne en del av kulturnæringen, men kanskje ikke like definert. Per Edvard, har du lyst til å si noe? Randi. Her har vi en som vil si. Hæ? Ikke ennå, han tenker seg om han Per Edvard kan skal si, men så Margit forteller litt om det. Jeg tar utfordringen, jeg ser jo det daglig. Vi har han som sitter ved siden av meg, cruisemannen. Jeg da kulturdama på jobben. Han jobber med cruiseindustrien, og da teller det jo hvor mange cruisebåter kommer inn. Hvordan skal vi håndtere det? Hvordan skal vi dra nytte av dette? Hvordan skape verdi for de aller minste plassene, Geiranger for eksempel, og så videre. Og da jobber du jo ofte I type bedriftsnettverk, ikke sant? Med en type prosjektleder, sånn at hovedmålsetningen å skape verdi for alle de små bedriftene, og for å dra nytte av og finne ut av hvor turistene og hva de trenger, og hva man kan bidra med. Og ofte så jo bedriftene så små at man klarer jo ikke å tilpasse seg for de store turistmengdene alene, men sammen så klarer man det, ikke sant? Så jeg tror igjen da på samarbeid der, og at man får til bedriftsnettverk. Men akkurat sånn som ble sagt, jeg husker ikke navnet, Mona, nettopp det der med å finne ut mer av turistnæringen. Jeg tror det det som utgangspunktet, og vi I Innovasjon Norge har enormt mye tall på kunder. Så da det egentlig bare å ta kontakt og få utgangspunktet, mye av utgangspunktet ligger der da, ikke sant? Og så nummer 2, å jobbe sammen I nettverk for å skape produkter, pakke produkter sammen. For en turist eller en turistbuss eller en cruisebåt, de kan ikke bare dra til ett lite sted, dra på den skuterturen vi gjorde I går på en måte, det går ikke. Man må jo ha flere stoppesteder og flere aktiviteter, og så må man skreddersy det for hvor store gruppene og så videre. Og dette kan gjøres I samarbeid med en prosjektleder som har kunnskap om det. Så det tenker jeg. Tall, og så samarbeid. Vil du nærme siste innleder? Siste innleder, men vi begynner å nærme oss avslutning. Hei, hvor vi bråker I det. Jeg jobber I Sametinget. Jeg veldig glad for å være her. Vi har en ny seksjon som heter Samisk høyere utdanning og forskning. Jeg har lyst til å si litt om dette med kunnskapsdimensjonen I nordområdene. Her veldig mye snakk om kulturnæring, reiseliv og næringsliv. Jeg har lyst til å utfordre de som jobber med kulturnæringer og reiseliv og det hele. Dette med det som han sa om hjemmemarked. Jeg kan ta et eksempel. Vi hadde en oppgave her som var med reindrift som kulturnæring her. Og det var snakk om ekstern marked. Jeg vil oppfordre, jeg har sett
at man har begynt med kulturnæringer på hjemmemarked som går på dette med barn og unge, og mot skole, og mot fritidsaktiviteter. Jeg har jobbet lenge innenfor opplæringsavdelingen i Sametinget. Jeg har vært innom barnehagesaker, kultursaker for den saks skyld, og jeg har vært innom grunnskolesaker, videregående saker, og nå jobber jeg innenfor dette med kunnskapsdimensjonen når det gjelder samisk høyere utdanning og forskning. Jeg ser at det er behov for en utdanning, samisk utdanning som går på dette å samle ressurser. En utdanning for samisk kulturutøvere. Som jeg tror ikke det er så veldig vanskelig å få til. For innen Barentsregionen så vet jeg at det jobbes med utdanning når det også lage og få til kulturentreprenører. Så jeg ville bare si til dere som er kulturarbeidere og triver med det som næring, dette med hjemmemarked. For å få en mer samisk innhold i skolen, så er det viktig for kulturarbeidere å tenke på definisjonen av kulturanalyse, som Prita snakket om, og som Andersen snakket om, og som du snakket om, dette med hjemmemarked, at for å på en måte samifisere skolen, for på en måte at den oppvoksende generasjonen får livskvalitet som går på dette med å bevare samisk kultur. At man må tenke også på kulturnæringer som ivaretar samiske barn og unge. Det er snakk om en fornorskningsprosess uten like i dagens samfunn. Det er en amerikanisering av lokalsamfunn, både i Norge generelt, og særlig ser man det som en urinnvåner i Norge, hvor vanskelig det er å bevare språkrøkt innenfor kulturnæringen, for eksempel. Hvis man da tar reindrifta. Det språket som er innenfor for eksempel reindrifta og fiskenæring etc. i det samiske samfunnet, den holder på å dø ut. Det er et enormt marked, hjemmemarked, når det gjelder utøve næringsliv, eller opprette samiske arbeidsplasser for bevaring av språk og kultur blant barn og unge. Tenk på det. Tenk litt på det. Takk. Ja. Tusen takk. Vi avslutter nå litt på overtid på diskusjon, men vi har notert oss mange gode både spørsmål og kommentarer og innspill som vi tar med oss videre. Og som sagt så har jo litt Sametinget, eller kulturnæringssatsing generelt, i en litt sånn startfase. Og det gjelder ikke bare i det samiske området eller på Sametinget, det gjelder også andre aktører som vi har vært inne på i dag. Så veldig gode innspill. Tusen takk for debatten, og tusen takk for at dere har vært med i dag. Nå er det middag 6:00 her, og så møtes vi i morgen her 9:00. Så takk for i dag.